Yes, velkommen til Rio-podden, Fredrik Lerånd. Du er politiførstebetjent, men du er her i kraft av at du er medlem og du er styremedlem i LEAP Scandinavia, som står for Law Enforcement Action Partnership. Før så sto jo LEAP for, hva var det det stod for noe? Law Enforcement Against Prohibition. Prohibition, ja, Against Prohibition, ja. Ja. Så vi må kunne si at det er en progressiv organisasjon for personer som enten jobber eller har jobbet i politiet eller er justisutdannet eller ansatt innenfor justis, slik som jeg forstår det. Ja. Mitt navn er Kenneth Arctander. Jeg er daglig leder i Rio, som er en landsdekkende brukerorganisasjon på rusfeltet. I tillegg så er jeg også styreleder i Preventio, hvor vi er så heldige å ha LEAP Scandinavia som medlemmer. Og vi har jo hatt deres fremste talsperson tidligere på Rio-podden her, Bård Dyrdal, som har jo vært en viktig stemme på rusfeltet, som har da fremmet hva jeg mener er, uten at jeg er liksom dreven i dette fagfeltet, men som jeg sikkert kan lære mye av å prate med deg i dag, politifaglige perspektiver på hvordan man best skal jobbe på rusfeltet. Så, Fredrik, hvor lenge har du vært politi? Du, jeg har vel jobbet i politi i 5 år. Hovedsakelig med, jeg har jobbet mye på lensmannskontor da, så jobbet med alt mulig, men også hovedsakelig med etterforskning da, de siste årene. Ja. Og du har studert psykologi, eller studerer psykologi? Ja, for rundt et års tid siden så startet jeg på bachelor i psykologi, og fullført nå et år, og så blir det noen deltidsstudier på det fremover da, ved siden av jobben. Ja. Og det, hvordan synes du det er å kombinere studier og jobb? Nå har jeg for så vidt ikke gjort det helt enda. Jeg har jo hatt det er helt jævlig. Er det det? Ja, eller ja. Jeg synes, eller sånn, det er ikke helt jævlig, det er på sett og vis ganske givende. Jeg driver jo med det selv, jeg jobber jo den jobben her. Og så holder jeg på med studier i tillegg til det da. Det, ting tar litt tid da. Ja, jeg har i dag i tillegg en 4-åring. Jeg holdt på å si gratulerer, men det er 4 år for sent. Ja, det er det, men det er nok å henge fingrene med i, hvert fall. Ja. Og du har studert psykologi på Høgskolen i Innlandet? Ja, stemmer. Trivs der? Veldig godt, ja. Bra studie. Jeg gikk 3 år på Høgskolen i Lillehammer. Det heter Høgskolen i Lillehammer før. Jeg studerte til å bli sosionom. Ja. Sosionom der da. Og det var en veldig fin tid, fine omgivelser, ekstremt masse, skal jeg ikke si noe feil da, men vi var 10 menn da, på studiet, og så var det da 90 kvinner. Så det var både intrigefullt og interessant da. Men kan ikke du fortelle litt, liksom vite litt om hvordan du tenker, og kanskje allermest hvorfor du er opptatt av rusfeltet, fordi at du har jo både det at du er aktiv i LEAP, du har vært en tydelig stemme. Jeg har jo lest innlegg du har skrevet, blant annet på Politiforum og andre steder, om jeg ikke tar feil. Og vil gjerne høre fra deg, hva er det som gjør til at du har valgt å engasjere deg akkurat i det feltet her? Ja, jeg vil si at mye startet egentlig i praksisåret mitt på Politihøgskolen. Hvor jeg opplevde liksom at vi har jobbet mye med narkotika da, ikke sant, og tok, det er nesten litt sånn kleint å si det her, men tok skjeltringer da, ikke sant, og kalte det fanger, eller? Om vi kalte det fanger eller skjeltringer eller hva vi kalte det, det husker jeg ikke helt spesifikt, men det gjaldt liksom å ta folk da, og gjerne da for alt fra altså, narkotika, kjøring i ruspåyrka, tyveri, de lovbrudene liksom da. Og jeg opplevde liksom til tider at, ja, ok, nå gjør vi dette her. Har det noe for seg egentlig? Har det noe effekt? Virker det liksom? Altså får vi folk til å slutte med det greiene her? Og ikke minst det at man ser jo skyggesiden. Det er det jo ingen tvil om som politi. Og spesielt de vi er borte også av kjenninger av politiet er jo ofte, ja, de har kanskje en tøff bakgrunn da, og det er jo ikke den klassiske vestkant-ungdommen vi som regel tar, ikke sant? Vi tar gjerne de som kommer fra litt dårligere sosioøkonomiske kår, kanskje, som ikke har hatt det så bra da, og som tyr til,
tyr til rus av forskjellige grunner. Mm. Og da, så det var liksom sånn det startet litt da. Mm. Og så bygde det litt på seg, så skrev jeg bacheloroppgave om kontrollskader og Portugal-modellen. Mm. Og litt sånn. Og det, da leste jeg jo fryktelig mye om det da. Mm. Og litt med, ja, litt Willy Pedersen har skrevet om, han har blitt bok om cannabiskultur og litt sånn. Ja, ja, ja. Så det balla liksom på seg da. Mm. Og så etter en god stund da, så startet jo Bård Leap da. Mm. Og da var det ganske sånn, men det tok lang tid før jeg turte å melde meg inn. Ok. Ja, ja. For det var, altså det er jo, jeg gikk ut av skolen i 2015, mm. og det er klart, bare på den tiden så var det ganske annerledes mm. enn det er i dag. Mm. Og på en måte stå frem som politiansatt og mene det man mener da. Mm. Man har jo den der, det er vel en sånn narkotikamelding hvor det står et eller annet at politiet skal være oppmerksomme på typ legalisering av cannabis og personer som er opptatt av legalisering ja, av cannabis. Ja, ikke sant? Så, mm. som, i hvert fall når man ser tilbake på det, så minner det jo mer om en sånn politisk, ja, politisk politi da, mm. nærmest. Mm. Man skal liksom nærmest føre register og følge med på folk som mener det, ikke sant? Mm. Og det sier jo litt om, kanskje litt, i hvert fall slik jeg tolker det, hvor irrasjonelt det har vært da. Mm. Men også hvor kraftig politiet har hatt en politikk på der, mm. som ikke bare har vært rent faglig, mm. ikke sant? Mm. Så, men jeg meldte meg nå til slutt inn da, mm. i LIP. Hvordan har det gått da? Du, det har gått ganske bra. Som politi også? Ja da, ja, ja da. Ja, det er det, altså, det er det jo for så vidt ingen som visste om før jeg sa det heller da. Nei. Altså, så er ikke ja, noe, ja. LIP er jo ikke, vi er en liten organisasjon. Det er vi jo. Du må ikke si det, det er nei. Kjempestore. Det er kjempestore. Nei, men jeg mener liksom at til å være en liten organisasjon da, mm. Så synes jeg, og mye takket være Bård, sant, at LIP har på en måte blitt godt kjent da, absolutt. Og har markert seg tydelig. Mm. Men du sa du var litt redd for å melde deg inn i LIP. Jeg regner ikke med at du satt og skalv og sånt, men at det var et ubehag forbundet med det da. Ja, og da i forhold til, ikke sant, og det å få seg hvis du søker ny jobb innad i politiet, mm. hva vil kollegaer mene, ikke sant? Mm. Det er jo ganske mange politifolk som har ganske sterkt engasjement, mm. Ja, for å opprettholde liksom, altså i hvert fall imot da, spesielt legalisering og også avkriminalisering, ikke sant? Men det må jeg jo si da, som en sånn liten reklame til alle som eventuelt hører på som lurer, så kan jeg jo si da at selv etter at jeg skrev de innleggene jeg har gjort, så har jeg vel til gode å høre en negativ kommentar, i hvert fall direkte til meg. Mm. Jeg har vel hørt litt prat, at folk har pratet på utenom, men ja, sånn er det jo liksom. Nå måtte jeg uenig i ja. Det du mener, og ja, det er jo legitimt. Det er jo helt legitimt. Ja. Jeg hadde jo ingen forventning om at alle skulle være enige. Mm. Så, men jeg ble jo forfremmet til og med, og fikk en høyere stilling etter disse innleggene, ikke sant? Ikke sant. Så jeg vil si at det ikke er så farlig som man kanskje skulle tro, i hvert fall. Ja. Ja. Ja, men det er veldig godt å høre, egentlig. Mm. Jeg husker jo rundt 2016, da Bård var veldig aktiv, særlig på Twitter da. Mm. Han hadde mange tweets om dagen, det var tydelig at han var veldig frustrert over mange ting, og da var jo Rio, organisasjonen som jeg leder, i mer konservative kretser. Jeg husker hvordan det ble sett på da. Mm. Det var jo mer som en sånn gærning, ikke sant? Som på en måte er helt liksom i utakt med virkeligheten og med alt og sånn. Jeg husker jo også at han sletta Twitter-kontoen sin, eller deaktiverte den, eller i alle fall forsvant en periode, og ga beskjed om at det ble for mye trøkk, egentlig, på jobb, hvis jeg ikke husker helt feil. En tweet han la ut da, og så ble han borte litt grann, før han kom tilbake da, med full kraft, må vi kunne si. Ja. Så, men det er tydelig at det kanskje har skjedd en holdningsendring i politiet også da. Ja, absolutt. Det vil jeg si altså. Mm. Men da spesielt kanskje i forhold til avkriminalisering, og litt det vi diskuterer med rusreformen, i forhold til legalisering, og litt mer den biten, så er jeg litt mer, ja, det har ikke vært så mye på dagsorden heller, men jeg er nok litt mer skeptisk til at politietaten har beveget seg alt for mye på det, men kanskje litt. Ja, altså kanskje det er en sånn,
for alt vi vet da, kanskje det er en sånn voksende silent majority, som at det er folk som kommer inn og som har synspunkter, og at det er flere som sitter og tenker at det her mener jeg egentlig, eller jeg er litt enig med de og sånt. Og jeg tror jo det er mye av den kraften som ligger i vår bevegelse da, er jo nettopp at den baserer seg på, har et veldig sånn klart menneskerettsperspektiv, og er veldig opptatt av forskning og kunnskap, at vi skal vite hva vi driver med, og vi skal vite hvilke resultater de tiltakene vi setter inn da, i tillegg til allment anerkjente rettsstatlige prinsipper, ikke sant, som at straff må solid begrunnes, og inngrepen og sånt må være forholdsmessig med tanke på lovbruddet man skal etterforske eller avdekke og sånt da. Men det er positivt, og jeg tenker det er veldig positivt det du sier, og jeg håper jo at det sitter mange, kanskje politistudenter eller andre der ute, og jeg regner med som sitter med akkurat de samme tankene som det du har, og vil utgjøre den nye generasjonen. Ja, og det gjør det. Ja. Altså jeg har jo diskutert litt på noen sånne interne lukka grupper med politifolk, og det går ikke alltid så bra, men det blir noe i hvert fall diskutert litt, og jeg har fått flere meldinger privat, ikke sant, på folk som sier at liksom, fortsett, og vi er flere som er enige, liksom. Ja. Så det er litt den biten der, da. Ja. Og så er det klart med yngre, altså, med yngre folk også, da, ja, har jo generelt et helt annerledes syn på det her enn eldre generasjoner. Ja. Og ikke minst at de har investert mye mindre i det her, ikke sant? Ja. Så det er klart at noen av de som kanskje er mest motstandere av det her, er jo kanskje de som har investert mest også, ikke sant? Hva faen skal de gjøre? Altså, det er jo hvis man da er den som man har investert hele sin tid og karriere og alt det. Dette har vært narkotikapoliti på 90-tallet og trodd veldig på den krigen da. Ja. Og så er det klart at da når plutselig så kommer FN og sier at nei, det synes vi ikke dere skal gjøre, ikke sant? Og sterke fagmiljøer, psykologforeninger, fellesorganisasjonen, alle brukerorganisasjonene mener dette her. Det må jo være ganske, jeg vet ikke, tror du noen tar det litt personlig på en måte? Ja, det tror jeg absolutt. Mm. Det tror jeg absolutt, og det jeg tror også er viktig å huske er at mange av disse folka har jo, altså selv om jeg for så vidt mener at de tar feil, så er det kanskje på mange måter også de mest dedikerte politifolkene som er, ikke sant? Og som virkelig brenner for barn og unge, og som brenner for at folk ikke skal begynne å ruse seg, ikke sant? Så jeg tror ikke det er noen onde hensikter ut og går, men mer bare at vi har et ganske fundamentalt annerledes syn da, på hva som er best for å redusere skade og bruk og den biten der. Da. Så er det som kanskje også gjør at det er vanskelig, jeg har liksom vanskelighet med å godte meg, ikke sant? Sånn som noen riksadvokaten bare gikk ut og sa det han sa da, med de presiseringene der, så har du lyst til å oppsummere bare kort hva han sa? Ja, riksadvokaten, jeg vil jo si at han snevret inn ganske kraftig da, reglene i straffeprosessloven, i henhold til hvordan vi har praktisert det. Vi har hatt en praktisering hvor vi har hatt lav terskel for å benytte straffeprosessuelle virkemidler, som han nå sa at vi på mange måter ikke kan fortsette med, at det er ulovlig. Og de straffeprosessuelle virkemidlene, det er disse tvangsmidlene du snakker om da. Ja. Det er mobilransaking, dataransaking, ransaking av bopel. Ransaking av bopel, ja. Urinprøver, blodprøver, ja. Ja. Vanligvis er det vel sånn at man pleier vel ikke å tvinge noen til å ta en urinprøve. Altså, ta urinprøve med tvang, det er vel ganske sjeldent. Jeg har aldri vært borte det, eller hørt om noen saker hvor man har gjort det. Jeg har hørt om én sak. Ja, med kateter, men at den tror jeg faktisk, det gikk ikke så bra da, i spesialenheten, så det var en av de sakene som ikke ble henlagt. Jeg ser på at den er ganske langt, langt over streken da. Ja, det vil jeg tro. Men vanligvis har det vel vært sånn at man sier at, hvis ikke du avleverer en urinprøve, så kommer du til å ta en blodprøve med tvang. Ja. Så det er vel det som pleier å skje, at man sjelden man stikker noen med den nåla med tvang, men at folk bare da går og tar en urinprøve da. Ja. Jeg skal være helt ærlig og si at jeg aldri har vært borte i at vi tar blodprøve med tvang heller. Nei. Men det er nok bare tilfelligheter, ikke sant? Men jeg har gitt mange sånne urinprøver. Ja. Eller, nei, ikke nødvendigvis det, men at liksom, du må innrømme at du har brukt noe. Fordi at hvis ikke, så tar vi en prøve av deg. Ja. Ja. Ikke sant? Og så har det medført straffansvar, ikke sant? Når du har innrømt det. Ja. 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 Så det er dette riksadvokaten nå har snevret inn en del, da. Og det er klart, det vil jo... Det har jo forandret
egentlig arbeidsmetodikken til ganske mange. Mm. Ikke sant? Da, store, ja, man, da har man ikke de samme mulighetene til å gjøre det her. Da. Mm. Så på den måten, så, jeg leste var det noen som skrev at liksom, riksadvokaten i praksis har avkriminalisert bruk da. Ja, jeg mener det. Ja, ikke sant? Jeg mener at de facto så er det legalisert bruk da. Ja. Fordi at nå, for dette er, disse tvangsmidlene er det man har brukt i sånne brukersaker. Mm. At jeg bare oppklarer litt for holdt på å si leserne, lytterne. Mm. At man har hatt da i legemiddelloven, som er det som regulerer bruk og besittelse, så har man hatt en strafferamme på inntil 6 måneder fengsel, eller bøter, eller begge deler. Og så har det vært vurdert som at da er det såpass alvorlig lovbrudd, fordi at det står i lovteksten, at det rettferdiggjør bruk av alle disse straffeprosesser eller tvangsmidler, inkludert i å ta prøver og slik da. Mm. Og nå har Riksadvokaten sagt at nei, det er ikke forholdsmessig, for basically så er det jo sånn at det er ingen som sitter i fengsel for brudd på legemiddelloven alene. Sånn at det medfører, i realiteten så kan det ikke medføre et sånt straffansvar, og da er jo naturligvis også disse virkemidlene uforholdsmessige da. Men er det ikke også, har det ikke også vært dette med at man ransaker mobiltelefon, data og bopel når lovbruddet er oppklart? Så at man, ja, man har avdekt at personen har brukt et rusmiddel, man har kanskje fått en innrømmelse, eller man har tatt personen med et rusmiddel på seg, mm, og så ransaker man bopel og mobiltelefon, data, ikke sant, for å finne ut om personen gjør andre, mer alvorlige kriminelle handlinger, som for eksempel salg, ja, eller om du kan finne andre som har solgt dette rusmiddelet til personen. Og det vil jo virke, jeg synes jo ikke det er sånn, ulogisk da, nei, at hvis en person har et rusmiddel på seg, så det er veldig sjeldent at for min del da, at jeg bare går ut døra og så detter det narkotika på meg, og så har jeg, ja, narkotika på meg. Ja. Det er jo veldig sjeldent, som regel så har du fått det et eller annet sted. Men det er vel sånn det man kaller tredjepartsransaking, fordi da driver du jo og etterforsker noen andre, ja, egentlig. Ja. Så hvis du, jeg har jo ingen rytter på det greiene her, juridisk, bare så det er sagt. Men, det er ikke jeg det da. Nei, men premisset er jo på en måte at hvis du tar deg, ikke sant, for noe et eller annet da, så, ja, så ikke sant, som du sier, du har jo skaffet dette stoffet fra noen. Mm. Og da er det jo tredjemannsransaking, hvis det er det man for så vidt går etter. Ja, og det er regulert i en annen lov. Ja, det er straffeprosessloven, det er jo vel. Ja. Men det er mye strengere vilkår. Ja, riktig. Så det kan vel, så vidt meg bekjent, så kan aldri en polititjenestemann selv beslutte det. Mm. Det må en jurist eller retten avgjøre. Mm. Og det er klart, politiet har nok vært ganske liberale på måten man har benyttet disse tvangsmidlene. Mm. Og i hvert fall ikke hatt noen formening om at dette er forbudt, for å si det sånn. Mm. Dette er jo, Nattpatruljen har jo vist dette på TV, at man har gjort det her. Ja, ja. Ikke sant? Og, altså, dette her har vi gjort. Mm. Det kan man liksom ikke komme utenom. Og dette har jo også vært et av hovedargumentene mot rusreformen fra politiet sin side. Har jo vært at vi mister disse virkemidlene. Ja. Så da ble det et lite taktskifte når riksadvokaten var den som liksom, ja, stramma inn da. Ja. Og ikke politikere eller noen andre liksom. Ja. Ja. Men hvorfor, for det har jeg lurt på da, fordi at jeg, også alle i Rio, altså med unntak av, det høres jo veldig sånn selvstigmatiserende ut da, med unntak av personen som har ansvar for økonomien vår, det er meg da, det er meg, men med unntak av økonomikonsulenten da, så har alle en eller annen form for rusbakgrunn. Ja. Ikke alle på ulovlige rusmidler, vi har personer som har vært avhengig av alkohol og legemidler og ikke sant, sånne ting. Mm. Men jeg tror noe felles for de aller fleste, i hvert fall som har hatt et forbruk av ulovlige rusmidler, har jo vært at de har vært utsatt for bruk av disse tvangsmidlene fra politiet. Og så personlig så har det da innebært det å bli satt håndjern på, det å bli tatt med på glattcella, fordi at man skal gjøre en husransaking. Mm. Og på glattcella i forbindelse med innsettelse i arrest, så har det vært avkledning, stripping, inspeksjon av kroppens hulrom, sånne ting, gjerne en hel natt på glattcella. En gang satt jeg 23 timer og 3 kvarter, for eksempel, og da hadde jeg egentlig blitt tatt med en halv rohypnol. Og i tillegg til at man da hadde en husransaking hjemme, og to avhør da. Men jeg har aldri, og jeg vil påstå at ingen jeg kjenner heller, har visst at det her ikke har vært lov. Nei.
Sant? Sånn at, og det er det, og jeg synes jo det er så pussig, for jeg er ganske sikker på at politiet har heller ikke visst at det var lov, som du sier. Nei. De har jo argumentert kjempestert for at ja, men vi i denne verktøykassa, som Jan-Erik Bresil fra Norsk Narkotikapolitiforening pleier å snakke om, at vi må ha tilgang til denne verktøykassa uten at man har spesifisert liksom, brutaliteten i hva den verktøykassa egentlig innebærer. Ja. Og fra andre politidistrikt som har levert høringer på rusreformutvalgets utredning og så videre, har jo argumentert for at man kan ikke avkriminalisere nettopp, fordi da forsvinner jo dette her ut av legemiddelloven, og da har man ikke tilgang til disse virkemidlene. Så de har ikke visst de heller. Nei. At det har vært ulovlig, og statsadvokaten har jo åpenbart, han sa det jo også på høringa, Geir Evanger, som for øvrig også er en nestleder i Norsk Narkotikapolitiforening, men som sier også det at jeg har aldri vært borti at dette ikke er lov. Mm. Så det var en veldig ærlig, jeg opplever det som en veldig ærlig uttalelse, men det jeg synes er interessant da, er jo hvordan kan vi ha gått i så mange år, og det har skjedd den type krenkelser da, uten at noen fra brukeren på gata, helt opp til statsadvokaten, også den tidligere riksadvokaten, har på en måte visst, sånn jeg opplever det, at dette her har vært ulovlig. Har du gjort en tanke om hvordan tror du det er mulig? Altså jeg tror nok det henger mye sammen med debatten også, og det politiske taktskiftet som har vært. Mm. For jeg er ganske sikker på at hvis du hadde bedt Bush da i 2015 om å, altså tidligere riksadvokat Tor Aksel Busch for noen år siden og redegjort for det samme, så hadde nok han kommet frem til noe helt annet, tror jeg. Det er i hvert fall min påstand. Det er ganske sikker på er riktig. Ja, så når nå liksom riksadvokaten nå kommer, og det er jo, altså, nå skal ikke jeg spekulere for mye det, altså, men han sitter jo tross alt på den høringen, så sitter han inne med lederen av rusreformutvalget, ikke sant? Så det er jo klart at jeg tenker at hele den debatten som har vært rundt rusreformen har jo opplyst det norske folk og endret det politiske landskapet ganske drastisk da. Mm. Og at vi kanskje har gått fra å se på narkotika som noe vi liksom skal bekjempe med alle virkemidler til mer nå at det liksom er det er uønsket liksom, men det er ikke alvorlig liksom. Mm. Mm. Vi kan ikke lenger bruke disse tvangsmidlene. Mm. Så jeg tror nok det er mye av årsaken, altså. Mm. Men så er det jo også det som jeg kjenner er litt sånn forvirret over med hele den politiskandalen, er jo nettopp at kan man nå ha tilbakevirkende kraft og si at i 2010 var dette straffbart? Mm. Altså det var straffbart alle de tvangsmidlene man har benyttet, da. Mm. Blir det riktig? Mm. Fordi frem til noen sier at det er ulovlig, er det da egentlig ulovlig? Ja, men det er... Ja, sånn er... Ja, fordi, altså, litt, men, ja men det er jo... Jeg skjønner akkurat det med forholdsmessigheten, så kan man på en måte forstå det. Det jeg synes er vanskelig da, å skulle si at noen gang kunne ha vært rettferdiggjort, så det er egentlig ingenting han skulle vært rettferdiggjort, men jeg tror ikke det er noe poeng å drive og gå tilbake og drive Nei, og liksom straffe folk. Nei, det tror ikke jeg er det. Det tror jeg absolutt ikke. Jeg tror ikke, i hvert fall ikke det er sånn vi får med oss politiet på vår tids viktigste sosialpolitiske reform. Da er det viktig at man på en måte også anerkjenner at det var problemet, og dette er en del av hvordan propaganda virker, ikke sant? I en krig, krigen mot narkotika, og finner en eller annen måte å gå videre på. Da. Ja. Det jeg synes er vanskelig, det jeg synes er oppriktig vanskelig, er det at personer som har blitt tatt for å bruke et ulovlig rusmiddel, blir etterforsket for straffbare handlinger, ikke det jeg sikta for. Mhm. Den synes jeg er vanskelig. Jeg har problemer med å forstå hvordan man kan rettferdiggjøre det. Selv om man har hatt en krig mot narkotika og sånne ting. For det er jo ikke sånn at politiet kan stoppe hvem som helst på gata. Si man stopper en person da, fordi den er farget. men da tror vi kanskje at du er kriminell og så har gjort et eller annet straffbart, og så kan vi ransake hjemme hos deg eller ikke sant, noe sånt noe, så er det nok ikke det så veldig langt unna sannheten heller, når vi ser kanskje hvem det er som disproporsjonalt stoppes og straffes mer enn andre, selv om jeg tror ikke bare det henger sammen med etnisk profilering, og så henger nok mye sammen med klasse og sånt også. Blant annet her i Oslo hvor vi sitter nå, så er jo ungdom fra Oslo Øst blir jo straffet 3 ganger så mye som ungdom fra Oslo Vest, enn da vestkantungdommen oppgir i sånne brukerundersøkelser i alle fall, og bruker dobbelt så mye cannabis, eller dobbelt så mange oppgir å bruke cannabis da. Mm. Så det er en... Så den synes jeg er... Den synes jeg på en måte er vanskelig, vanskelig å rettferdiggjøre. Men så er jeg også opptatt av...
Jeg er også opptatt av at vi skal finne en eller annen måte å gå videre på da. For det var jo noe vi fikk, jeg satt jo også i dette rusreformutvalget, og det er klart at fikk mange anbefalinger om at altså fra internasjonale forskningsmiljøer da, så var det å få med politiet. Dere må få med politiet på dette. Ja. Og så skjønte jo ganske tidlig at det gikk ikke da, i denne runden. Nei. Ikke sant? Og det er derfor jeg har sånn håp for dere da, og liksom din generasjon, og det som den utviklingen som jeg også opplever å se innenfor politiet nå da. For vi hadde jo, vi leverte den NOU-en fra straff til hjelp, som vi kan godt diskutere litt også, i løpet av denne podcasten her egentlig, ja. Den 19. desember 2019. Ja. Det var samme dagen som det var i Oslo, Oslo-politiet bestemte seg for at de skulle da videreforlenge ordningen med ekstra straff i belastet områder i Oslo. Litt umusikalsk, noe som også fikk voldsomme reaksjoner fra bystyret i Oslo, og som også da ble stoppet da. Men tre dager før det så gikk jo politidirektør Benedikte Bjørnland ut, og jeg og Bård snakket jo litt om det på en tidligere episode, gikk jo hun ut og sa det at politiet ønsker å... Hun mente at politiet skulle legge premissene for debatten, og at de ønsket en kunnskapsbasert debatt, men at hun ville fraråde avkriminalisering da. Ja. Og det, der tenkte jeg, oi, shit, ikke sant? Nå, dette er farlig da. Dette er farlig. Og siden da så har jeg opplevd at den debatten her har vært, den har vært veldig hard da, ikke sant? Opprivende, nødvendigvis, fordi at det er en viktig rettighetskamp, blant annet for oss da. Og det er mange fagpersoner som er veldig involvert og veldig engasjert og opptatt av dette, i tillegg til at det er et veldig polart spørsmål, ikke sant? Skal du straffe eller skal du ikke straffe liksom marginaliserte grupper i samfunnet? Det er som basically cirka det det går på da. Men jeg synes jo på en måte at politiet har... Det har vært leserinnlegg på leserinnlegg på leserinnlegg på leserinnlegg på intervjuer i radio, i TV, med politiuniform, og hvor man da tegner et voldsomt sånn skremmebilde da, av både narkotika, men også da denne endringen, fordi at det vil føre til mye mer bruk, og politiet vil jo da ikke ha anledning lenger til å kunne drive dette gode, viktige, forebyggende arbeidet som de driver med da. Og nå er vi jo der da, ikke sant? At argumentet var denne verktøykassa. Ja. Og så sier Riksadvokaten plutselig på høringen på Stortinget at nei, den finnes ikke, den har dere ikke adgang til. Og så har jeg opplevd at kanskje holdningen til politidirektøren har vært litt sånn, ja, nei, vi er veldig glad for at Riksadvokaten sier at det ikke har vært noe systematisk misbruk av disse tvangsmidlene her. Ja. Selv om jeg mener at de har jo selv, om ikke bevis, i alle fall indikert veldig kraftig da, gjennom høringssvar og sånt, at jo, det har vært en systematisk misbruk av disse tvangsmidlene, for man brukte det som et argument, ikke sant, for hvorfor, og både beskrivelse av praksis, og hvorfor man ikke kunne avkriminalisere. Og nå virker det som man har litt lyst til å kanskje distansere seg, ikke sant, fra hele greia da. Ja. Vet ikke, hva tror du vil bli utfallet av det? Sånn rent konkret så kan jeg jo si allerede nå at jeg tror utfallet allerede er ganske drastisk. Nå har ikke jeg sett noen formell statistikk enda, men jeg vil tro at antallet narkotikaovertredelser vil ha gått drastisk ned. Ja. Det vil jeg tro. Ja. Og det er også signalene vi har fått, ikke sant? At nå er det liksom... Altså, dette er ikke jeg hørte vel sitat fra en kompis som også er politi, at nå er ikke tiden å være kreativ. Nei, det er ikke nå vi skal finne smutthjul. Nei, og, det er ikke nå vi skal operere i gråsoner og liksom skaffe inngang, liksom. Ja, ja. Så jeg er helt sikker på at politietaten som en helhet da vil følge Riksadvokaten. Ja. Det er ganske overbevist om. Og så vil du få noen som velger å ikke gjøre det, eller går litt utenom, men det, sånn er det jo alltid i en stor organisasjon. Men jeg var redd for, det her sier jo noe om det tillitsgreiene da, men jeg var jo redd for at, jeg var redd for at politiet kom til å hevne seg. Jeg var litt bekymret, det var den første magefølelsen jeg fikk, det var at jeg var redd for at nå kommer politiet til å hevne seg. Ja, på hvem?
Ja, på brukerne. Ja. Ja. Liksom. Sånn at, jeg har jo sett, jeg leste jo en kronikk i Stavanger Aftenblad, jeg husker ikke hva han heter, men jeg skal legge ved lenka til videoen. En personert statsadvokat som omtalte oss som politifientlig brukerorganisasjon. Ja, det så jeg. Sånn at, ikke sant? Sånn at jeg har på en måte tenkt det at, altså det ene er at jeg tenkte dersom rusreformen gikk gjennom, så ville du se noen form for liksom hevnaksjoner, at man finner andre måter å på en måte opprettholde praksis på, blant annet etablere en gjengenhet, ikke sant? Klappjakt på gjenger, ikke sant? Økte knivkontroller, det kan være mange, mange ting. Og så, for det, jeg har bare hørt det, at man så en del av det da man avkriminaliserte homoseksuell aktivitet. Ja. At politiet klarte ikke å endre praksis før det gikk noen år, da. Ja. Ikke sant? Og så har jeg vært redd for det at nå, så det her er sikkert jeg som bare har tillitsissues, da, ikke sant? Men jeg har vært redd for at nå som rusreformen ikke gikk gjennom, så ville man få sånn, ok, ikke sant, vi vant, og ja, nå kan vi liksom, ikke sant, kjøre ordentlig på. Så jeg blir veldig sånn, veldig beroliget av å høre det du sier, da. At du tror nok at, og jeg opplever jo det litt, jeg også faktisk, at jeg ser særlig liksom politiet her i Oslo og sånt, som har vært aktive i sosiale medier, flere fremtredende politifolk og ledere som støtter rusreformen og vil ha en endring og sånt. Men altså, det er veldig bra, da. Og jeg vil jo berømme både deg og Bård. Jeg har jo tenkt det mange ganger med Bård, og nå også med deg. Jeg får veldig bra inntrykk av deg, da. At jeg tror det arbeidet dere nå gjør på fritida deres, vel å merke, i de vervene, er så viktig for å gjenoppbygge den tilliten, ikke sant, til politiet. Dere er på en måte folk som går foran, da. Det er folk som går foran. Og det er så viktig, fordi at så det er veldig vanskelig å skulle ha tillit når, altså, for det første så har vi vært en stigmatisert gruppe. Ja? Og jeg mener at det er den stigmatiseringen følger av straffepraksisen til dels. Ikke sant? Ikke bare, men til dels. Den straffepraksisen og fordømmelsens sterkeste uttrykk, straffen, ikke sant? Det påfølgende stigma, har ført til normalisering av diskriminering, ikke sant? Av våre folk, da. Og det har nødvendigvis skapt en mistillit på den måten at folk tør ikke kontakte politiet hvis de har blitt voldtatt, ikke sant? Eller hvis de har blitt rana, eller presset for penger, eller sånne ting. Så det har vært det tillitsbruddet der. Og nå kommer det et annet slags tillitsproblem, da, med at stigma faller, og vi begynner å se dette her. Og så ser vi på en måte da at fremtredende polititjenestemenn da, jobber så hardt for å fortsette den malpraksisen, ikke sant? Og det som vi har opplevd som en type utnytting og mishandling, ikke sant? Innhente etterretning som ikke man har lov til å innhente, ikke sant? Kle folk nakne, setter de på cella, alle de tingene der, at man har kjempet så hardt for det, og nekter å vedkjenne seg når det først blir liksom avdekt at dette var ikke lov, så vil man bare liksom distansere seg fra det og drive sånn. Og jeg synes jo det er veldig skummelt egentlig, fordi at vi er ikke politifientlige. Det er veldig viktig å understreke. Vi har ikke imot politiet. Vår kamp handler dypest sett om at vi ønsker også å være en fullt ut akseptert del av samfunnet. Sånn at vi ønsker at politiet skal være der for oss også. Sånn at vi ønsker at hun jenta på 16 da, som har blitt voldtatt og som har røyket hasj, skal føle det helt naturlig at hun ringer politiet. Eller han gutten på 17 som har blitt rana fordi han skyldte noen penger for noe dop, ikke sant? At han skal kunne ringe politiet. Det er det vi ønsker, da. Sånn at når jeg da frykter disse hevneaksjonene, så er det et tegn på et sånt tillitsproblem, da. Ja. Men det er det liksom, det må vi voksne i, vi må rydde opp i det, da. Og det er der jeg føler veldig sånn sterkt for at det, den jobben som dere gjør i LIP, da, og det at Bård har liksom tørt å på en måte være så tydelig også når han sto alene, og at nå kommer det nye stemmer til, sånn som deg, da. Det mener jeg er så viktig for å gjenoppbygge den tilliten som vi har, da, ikke sant? Og de folka som vi forsøker å representere til politiet, da. Så det gir mye håp, da. Ja, virkelig. Og Bård Dyrdal, virkelig respekt til han, fordi han har stått alene i stormen lenge. Skjønt det. Det er virkelig, altså. Og det tror jeg ikke har vært noe gøy. Ja. I det hele tatt. Men han har stått i det, og det går fremover heldigvis. Hvordan opplever du, nå skal vi prate litt om Bård, da, bare positivt, håper jeg. Ja. Men jeg har jo pratet mye om Bård, og
Jeg kan jo ikke det faget deres da, politifaglig, jeg kan ikke sånne ting. Men jeg har liksom opplevd at Bård er en veldig sånn, ganske faglig dyktig politi da. Er det riktig? Det er også mitt inntrykk. Ja. Jeg kan jo ikke bekrefte lavkrefter, for jeg har ikke jobbet med han. Men det er også mitt inntrykk, uten tvil, at han er en dyktig fyr liksom. Ja. Ja. Og at han på en måte forholder seg også kanskje til litt nye prinsipper. Jeg hører han snakke mye om avhørsteknikker og alt det har vært. Ja. Viktige faglige endringer i hvordan man ser ting og hvordan man går frem, om det er liksom med knyttet neve eller om det er med dialog. Og, Ja, absolutt. Men til dette politiske politiet da, hvis du kan si det sånn. Ja. Fordi at jeg hørte jo en annen, et intervju med Benedikte Bjørnland, det handlet om et eller annet, at jeg husker ikke hva, et eller annet random jeg så på TV 2. Men så sier hun det at politiet skal jo ikke delta i en politisk debatt som har potensial for høy temperatur. Stemmer. Det er et lurt prinsipp. Det er et veldig lurt prinsipp. Ja. Det tenker jeg også. Ja. Det er ikke politiet som skal liksom, med høyre ekstreme og venstre ekstreme grupper og alt mulig rart politisk. Det skal være politisk, og politiet skal liksom forholde seg til det. Ja. Men i rusdebatten så er det noe helt annerledes da. Ja. Ja. Og ja, jeg mener jo at det ikke er bra. Ja. Jeg mener at det er mange kriminalitetsområder hvor politiet har god kompetanse, hvor man selvfølgelig skal delta i en politisk debatt på den måten at man, altså, økokrim, ikke sant, med bedragerier, ikke sant, kan komme faglig innspill til at bankene kan endre rutiner, ikke sant, men narkotikaspørsmålet er mye mer verdibasert, kanskje, det er jo politisk. Så jeg mener at politiet som etat for så vidt burde holdt seg ganske langt unna egentlig, og så kunne hele politifolk utenom da, litt sånn som NNP for så vidt gjør, og vi i LIP da, men at man da ikke stiller opp i uniform og foran politibiler og sånn da, tenker ikke jeg i hvert fall er ryddig. Ja. Men det har jo vært en del misforståelser rundt denne NNPF da, som er Norsk Narkotikapolitiforening, har jo vært om de snakker på vegne av politiet, eller ikke da, kanskje på grunn av dette at det står politi i, at de har politi i navnet sitt da. Tenker du at det er et problem? Jeg ser på dem som en organisasjon, jeg har aldri trodd at de har snakket på vegne av politiet. Nei, men jeg tror, altså, om det er et problem, det er vanskelig å si, men jeg tror det som kanskje er problemet er jo at når de har møtt opp på ulike, om det så er skolearrangementer og så videre, så kan det fort være at du møter opp en fra NNPF og en fra politiet, og så står begge to i uniform. Ja. For eksempel da, eller, og så er jo han andre politimann også, som snakker som, han er jo politi, så han prater jo fra sitt politiperspektiv. Ja. Så at mange, og så mener de det samme. Og så mener de det samme. Men det som også er viktig å få med, at NNPF og politietaten har jo hatt et ganske likt syn, tradisjonelt på narkotika, ikke sant? Og det er jo en sånn dopingveileder som man bruker internt i politiet, er det jo NNPF som har lagd. Ja. Altså med logoen, det er NNPF sitt liksom. Ja. Og om LIP Scandinavia kan lage en eller annen narkotikaveileder en gang i fremtiden, det vet jeg ikke, men jeg håper jo ikke det. Nei. Vi skal jo ikke det, ikke sant? Så det har vært en rolleblanding som jeg også tror det blir ryddet opp litt i nå da. Ja. Jeg så jo nå at de ikke lenger fikk lov til å ha adressen sin oppført, adressen til politistasjonene, oppført som organisasjonsadresse. Ja, det var Karl-Erik Grimstad som hadde et skriftlig spørsmål, tror jeg, i Stortinget til justisminister Monica Mæland, fordi at de hadde adressene til lokallagene sine da, var på forskjellige sånne politistasjoner da. Så forstod jeg, hvis jeg ikke husker helt feil, at hun hadde hatt et møte med politidirektøren, og så hadde man kommet frem til noe greier da, hvor at de da flyttet alle, så nå bor alle lokallagene til Norsk Narkotikapolitiforening hos Aktis. Ja, nettopp. Ja, det er ganske, men det er treffende da, så da har du da hele landet, så vi kan si liksom at den organisasjonen snevrer seg litt inn den også, men de har mange medlemmer da. 3500, hvis jeg ikke tar feil, sånn cirka. Ja. De har veldig mange medlemmer. Ja. Og jeg tror jo også, jeg husker... Men er de alle det i politi? Jeg tror ikke alle er politi. Nei. Det er vel en del fengselsbetenter også, tror jeg. Og tollvesen. Ja. Jeg tror kanskje det er de primært. Og så er det også en del jurister og sånt, tror jeg også. Ja, påtaljurister og... Ja, det vil jeg tro. Ja. Mm. Og statsadvokater, da. Ja. Ja. Så de har jo veldig mange medlemmer. Ja. Og mitt, altså, for å si det også. Mm. Altså, jeg vil tro at de fleste som er medlem av NNPF, vil jeg ikke tro er sånn dypt ideologisk. Mm. I tråd med på en måte NNPF sentralt. Mm.
hvis jeg skal tørre å påstå det, så får heller noen motsi meg hvis det er noen som hører på. Får du noe goder, eller? Er det sånn der heisatur, eller? NNPF? Ja. Kanskje billigere kurs, eller? Vi har noen jævla fette nøkkelringer i ryggen. Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje de har noen. Det er vel sånn, altså det er jo samme som andre organisasjoner, da. Ja. At de har vel noen rabatter, rabattavtaler og litt sånn. Ja. Og så er vel en konferanse som er berykta for å være ganske kul, da. Ja. Rett og slett. Ja. Jeg har ikke vært der, så jeg skal ikke si noe. Men, ja. Jeg har hørt tidligere riksadvokaten, Tor Aksel Busch, var jo der. Han var vel æresmedlem også i Norsk Narkotikapolitiforening. Ja, det... Han er æresmedlem i Norsk Narkotikapolitiforening. Ja, ja. Apropos han da, fordi at du snakket om det, om du tror at hvis han hadde skulle klargjort dette med bruken av tvangsmidler, at han nok hadde ment noe annet enn det Jørn Sigurd Maurud, han er jo ikke en veldig sånn fremtredende offentlig debattant, men her har han i hvert fall blitt veldig synlig. Men at Tor Aksel Busch hadde ment noe annet, og så sa jeg det at ja, det er jeg helt sikker på, og grunnen til det er fordi at han har jo da utarbeidet dette forslaget til hvordan man kunne da, i stedet for å avkriminalisere bruk og besittelse, avkriminalisere bare for de rusavhengige da, egentlig som Senterpartiet har fremmet, og så har liksom Arbeiderpartiet laget sin egen versjon. Men jeg leste en e-post som jeg tror var den var nok hentet via en sånn innsynsbegjæring, hvor han beskrev dette forslaget da til, husker ikke helt hvem han sendte det til, men jeg lurer på om det var lederen for spesialenheten, og med da lederen for Norsk Narkotikapolitiforening på kopi da. Men da beskriver han jo, ikke sant, at dette, sånn jeg forsto det, at hvis man gjør det på denne måten, så vil politiet ha tilgang til de tradisjonelle tvangsmidlene slik som man har i dag da. Det var sånn, i hvert fall hvis jeg ikke husker helt feil, jeg skal ta og legge med en lenke til den også til videoen da. Men som er ganske interessant, og jeg opplever nok kanskje ikke helt at, kjenner jo ikke jeg til sånn kutyme blant riksadvokater da, men det er jo ganske, han satt jo lenge, ikke sant? 20 år eller noe rundt der, og nå er det jo en ny riksadvokat, han har jo bare sittet der siden 2019, så åpenbart nye koster da. Men så er det litt sånn dårlig stil da, for arvtakeren din, altså å komme inn og på en måte bare, ikke sant, romstere på den måten da. Så det vil jeg si, det er litt skuffende. Men som sagt, sånn er det jo. Hvis man tror veldig sterkt på det man kanskje har holdt på så lenge, og er det kanskje, det er kanskje en som har den øverste ansvarlig, hvis du kan si det sånn, for den praksisen gjennom et par tiår, da er det kanskje vondt å svelge at nye stemmer mener noe annet da. Ja, det vil jeg tro. Men vi inn på dette forslaget, så jeg vil prate litt grann om det. Ja. Det var to forskjellige. Du hadde ett, sånn jeg skjønte, så var det forslaget som da kom fra Senterpartiet. Det kom en sånn Dokument 8-forslag på Stortinget. Var det Bøhler skrev? Det var nok Bøhler, Kjersti Toppe, Trygve Slagsvold Vedum. Ja. Jeg skal legge ved en lenke til det også. Ja, ja. Men jeg går ut ifra at det var hele liksom Top Brass som på en måte fremmet det for Stortinget da. Det var den to sider lange. Ja, en halv av fire sider beskrivelse, altså et kulepunkt, ikke sant? Det var det nye. Det var det som kontra de 476 sidene dere. Ja, den nye vinden. Ja. Den nye vinden der. Ja. Ja, og det var egentlig da at man skulle kunne gjøre en sånn unntak fra legemiddelloven. Sånn at personer som var rusavhengige etter gjentatt narkotikabruk kunne slippe straff. Nettopp. Sånn. Det var da Senterpartiets forslag. Hvordan tenker du det ville spilt seg ut i praksis? Elendig. Det som bekymrer meg, og det som jeg mener beviser det kanskje best, er jo nettopp hvor lemfeldig jeg har hørt folk forsvare nettopp den ordningen. Og jeg har jo pratet med flere politifolk om det, ikke sant? Og hvordan skal den loven se ut da? Hvordan skal du bestemme det? Ikke sant? Og nei, se på sånn og sånn. Og, ja, men det her er ikke godt nok. Se på hva da? Sånn og sånn. Nei, når du sier det. Jo, jeg er nysgjerrig, ja. Nå husker jeg ikke helt, men i hvert fall det første jeg får er jo, for å være sånn skikkelig fordomsfull, det blir ikke sant, skal du se på knekken i knærne, skal du se på skinn, altså, hvilke markører skal du legge til grunn da, for at man er tungt rusavhengig? Pluss at du får jo alle insentiver i verden til å lyve på deg et mye større problem enn du har. Og det kommer til å ramme falskt ved at folk som kanskje er tungt rusavhengig, men som kanskje ikke klarer å bevise det, eller ikke gidder, eller ikke ønsker å forklare seg,
Og så snakker man, jeg hørte vel på den høringen, at det var liksom, nei, du spør liksom, har du blitt diagnostisert, har du noen lidelser, har du? Ja. Ikke sant? Så det er politiet som skulle undersøke da? Ja, og det er jo helt spinnvilt, spør du meg. Ja. Vi står der i en strafferettslig kontekst og skal spørre folk ut om deres helsemessige problemer, rusavhengighet. Hvor mange ganger har du gjort dette? Altså, jeg har vanskelighet med å ta det seriøst. Ja, virkelig. Samtidig så opplever jeg på en måte, kanskje ikke Senterpartiet sitt forslag, men da, fordi at det Tor Aksel Busch skrev var jo i denne e-posten, var jo at måten man skulle avdekke det, om personen er rusavhengig eller ikke da, var jo at man skulle en sånn personundersøkelse. Mm. Kan du forklare hva en personundersøkelse er? Å, kjære vene, det er jeg for dårlig på. Ja. Det er flaut å innrømme. Ja. Men det er vel i hovedsak at man skal kartlegge en person da. Ja. Altså inntekt, gjeld, utdanning, førekortklasser, alt mulig den type ting da. Ja. Blir det som en slags etterforskning? Ja, det er et ledd i avhør da. Ja. Og det kan jo være med å bestemme hvordan reaksjon folk skal få, ikke sant? Ja. Ja. Men da vil man ha folk inn til avhør, eller vil man kunne gjort det på gata, sånn, en personundersøkelse der og da? I teorien så kan du gjøre det på gata, i teorien. Mm. Men det er klart kvaliteten på en sånn personundersøkelse kan jo variere ganske kraftig også da. Mm. Skal du stå der med en du nettopp har tatt for å være ruset og spørre han ut om rusbruk tilbake i tid liksom. Mm. Mm. Det blir jo kanskje ikke den beste kvaliteten. Nei. Og så er det jo ikke til å stikke under en stol og at mange av de som, ja, de som faktisk er rusavhengige da, vil jo kanskje ikke møte til avhør først, altså ved første innkalling, ikke sant? Ja. Så jeg ser for meg et massivt, om man skulle gått for en slik løsning da, så ville det vært mildt sagt ganske ressurskrevende også. Ja. Ja, fordi at jeg hørte jo da, som taler jo litt grann til fordel for den ordningen da, selv om jeg synes den er helt på trynet, og jeg er bare glad for at det der må bare forkastes og bare glemmes og tilgi de som har foreslått. Ja, men altså, jeg er litt på den baggen, jeg har lyst til å komme meg videre. Ja. Men for Rune Solberg Svan da, som var jo også, som jeg hadde gleden av å sitte i rusreformutvalget med, da den gangen jobbet vel han i politidirektoratet, jeg er ikke helt sikker på hva han driver med nå, men han var jo da, han tok jo dissens på hvordan han mente utvalget forstod da mandatet, at vi hadde forstått mandatet feil, at det var ikke snakk om avkriminalisering, men at man ikke skulle straffe de tungt rusavhengige og sånt. Ja. Og at man skulle tilby bedre helsehjelp. Han kom med noen gode forslag også til det, og han hadde veldig mange gode bidrag til utredninga. Mm. Det er et viktig poeng, og så dissensen hans mener jeg også gjorde utredninga mye bedre, fordi at da var det liksom flere medlemmer i utvalget som jobbet ganske hardt for å på en måte styrke en del punkter som kanskje trengte noe styrking da. Men i alle fall, han sa vel på den høringen at det må være en ganske sånn lav terskel da. Det må være en ganske lav terskel for at noen skal slippe straff. Sånn at, og det er det du nevner, at han mente at du kan for eksempel spørre personen om man er rusavhengig, ikke sant? Om man har fått eller får behandling, om han eller hun er i LAR. Ikke sant? Ja. Han sa det finnes flere indikatorer, og når han liksom ble spurt litt om det, så var det på en måte det han sa da. Og det ville jo vært, hvis det var en liberal håndtering av dette her, så ville jo det kanskje kunne ført at ganske mange, ikke sant, slapp straff da. Mm. Men det er et annet problem her, dette med gjentatt bruk av narkotika, fordi at det er jo straff, vil jo fortsatt være straffbart da. Mm. Og liksom, jeg vil jo, da er du jo nødt for å innrømme tidligere lovbrudd da. Ja. Da, for å kunne slippe straff. Potensielt kunne slippe straff. Ikke sant? Ja. Det er risiko å ta da. Ja. Enten bli straffet mye, eller få ikke straff da. Ja. Nemlig. Ja, så det er jo et kjempeproblem sånn sett da. Med forslaget til Arbeiderpartiet, så nå har vi radbrekt den er grei, fuck det greiene der. Og så har det forslaget fra Arbeiderpartiet var jo litt annerledes. Ja, sånn jeg opplevde det, så hadde de på en måte snevret inn handlingsrommet mye der, i motsetning til Svan da, som nok har nok mer erfaring med, ikke sant, praktiske politiarbeid, og derfor ville ha en liberal måte å håndtere det på. Mm. Mens som Anniken Huitfeldt da, som var leder for redaksjonskomiteen på Arbeiderpartiet sitt landsmøte sa, så de ville ha presisert at det unntaket i legemiddelloven skulle gjelde for tungt
rusavhengige. Ja. Så det var ikke bare rusavhengige, men tungt rusavhengige da, som skulle kunne slippe straff, nettopp fordi at det var så vanskelig, vanskelig å avgrense da. Mm. Der, men de har jo, uten at, nå har de bare, jeg opplevde kanskje at de, som, ja, vi skal ikke virke så veldig usympatiske, fordi vi går imot avkriminalisering og FN og Verdens helseorganisasjon og Riksadvokaten og i det hele tatt, mm. så vi vil fortsatt være de snille, ikke sant? Sosialdemokraterne skal jo være de snille, og vi vil jo at de skal være de snille også. Så sier de at ja, men vi skal avkriminalisere for de tungt rusavhengige, fordi da, da har vi i hvert fall gjort noen ting da. Mm. Men jeg synes kanskje at deres forslag var verre da, på mange måter egentlig. For det første så skulle det jo ikke være politiet her som skulle avvise. De sa jo at vi, det her må utredes og bla bla bla, ikke sant? Sånne ting, så tydeligvis har de ikke tenkt så nøye gjennom dette her. Men det var vel det som partilederen sa i et intervju med TV2, tror jeg. Så sier han det at man kan jo for eksempel be, altså man kan gi fastlegen mulighet til å skrive ut en sånn helseattest da, så du kan få en sånn attest på at du er narkoman, og så kan du vise den til politiet og slippe straff da. Det ville jo gjort jobben for politiet lettere. Ja, absolutt. Men, sertifikat til å bruke narkotika liksom. Ja, ja. Ja faktisk. Ja. Men du ville jo fortsatt kunne da, nå kan man jo ikke det lenger da, men det, ideen var vel at da kunne man fortsatt bli, altså bruke disse straffeprosesser eller tvangsmidlene mot, ikke sant? Mm. Og man kan beslaglegge, og man kan innhente liksom informasjon og sånne ting som det da. Men jeg synes på en måte det var et sånt veldig grelt eksempel da, ville vært en veldig stigmatiserende sant, praksis, fordi at du skal gå rundt med et objektivt stigma på det da. Så du må gå rundt med en lapp at du er liksom rusavhengig, og så kan du vise den, og da kan du slippe straff da. Jeg vet ikke hvor gjennom, det var Gahr Støre som sa det, ikke sant? Ja. Mm. Jeg vet ikke hvor gjennomtenkt det der var, for det kan jo ikke ha vært særlig gjennomtenkt. Tenker jeg, i hvert fall. Altså, nei, men det er det eneste måten du kunne ha praktisert det på da. Ja, jo. Så jeg skjønner jo det, men det som er problemet her, er at man vet at en helt sånn tullete politikk, Ja, mer det egentlig, og så har man da prøvd å liksom tilpasse, lappe på dem. Og, ja, det, finne på liksom, ja, for eksempel kan vi snakke med fastlegen kanskje? Bare kan vi det, eller? Okay. Ja, vi sier det. Ok, det går sikkert bra å si det. Ja. Okay, jeg har ikke hørt noe offisielt fra fastlegen, altså hvis fastlegen... Fastlegene vil ikke det. Altså, jeg er ikke fastlege, altså, men jeg kan være 100% sikker på at fastlegene vil ikke det. De vil egentlig ikke drive... Fastlegene diagnostiserer ikke rusavhengighet heller. Nei, det er ikke de som gjør nei, det. Nei, så det klart jo, ikke. Det som skjer er jo at du får jo en henvisning til spesialisthelsetjenesten. Det kan du få fra fastlegen. Ja. Og så i spesialisthelsetjenesten så vil du jo på sånne, ikke sant, det kan være distriktspsykiatriske senter eller sosialmedisinske poliklinikker, sånne ting. Ja. Så er det jo gjerne en eller annen form for utredning, ikke sant, og diagnostisering. Og basert på det, så rettighetsvurderes du jo da til, ikke sant, en eller annen type spesialistbehandling på et eller annet type nivå da. Ja. Og de aller fleste rusavhengige går jo ikke til fastlegen sin. Nei. Med det. De aller fleste prater jo ikke om det fordi at det er så stigmatisert da. Og det er det man har håpet med den rusreformen her, og ikke sant, med de holdningsendringene, er jo at det også skal være lettere å, ikke sant, innrømme ting overfor seg selv, for det første. Fordi at det er vanskelig når ting er veldig stigmatisert, og også det oppsøke og be om hjelp, da. Så jeg opplever, og nå kjenner jeg at jeg blir irritert, og det som skjer. Jeg har liksom lovt, da, gang på gang, og jeg bryter lovet at jeg skal liksom slutte å kjefte på Arbeiderpartiet, men det er veldig viktig å på en måte understreke at det er ikke noe Arbeiderparti-hat, da, fra min side, på samme måte som at jeg er ikke liksom fientlig til politiet, men jeg hadde bare forventet mer. Jeg hadde egentlig forventet at de så noe av den lidelsen hos de folka de nå skulle vedta politikk overfor. Mm. Sånn at når de nå vedtok en politikk som er mer av det samme, sånn at vi kan se bort ifra det der tøysete vedtaket der, for det de har vedtatt er fortsatt bruk av straff. Mm. Og så bortsett fra for en bitte liten avgrenset gruppe som baserer seg på stereotype oppfatninger om hvem den rusavhengige er. Problemet er for det første at straff må solid begrunnes, ja. Sant?
Og det har de ikke klart å begrunne. Det er jo det vi forsøkte med utvalgets utredning, var jo, ja, kan man si at straff fører til merkbart redusert bruk av ulovlige rusmidler i befolkningen? Kan man ikke? Nei, altså i henhold til litteraturen og den forskningen som finnes, så kan man ikke si det. Og så vet vi at straff skader. Altså det fører til liksom masse sånn unnvikelsesadferd og hindrer hjelpesøkende adferd, ikke sant? Det fører til stigma og så videre. Og så vet vi at det rammer sosialt skjevt. Sånn, ok, ja, men perfekt da. Ikke sant? Da vedtok vi nettopp liksom det største partiet på meningsmålingen nå, Sosialdemokratiske partiet, som på en måte skal nettopp være der for, ikke sant, avmektige grupper i samfunnet, og som skal sørge for at de har muligheten for en type klassemobilisering. Så vedtok de fortsatt systematisk da, ikke sant, strafflegging av den gruppa disproporsjonalt opp mot andre grupper da. Så det jeg mener er jo at Arbeiderpartiet, og de har jo ikke funnet opp dette her, det er viktig, men de har på en måte nå med kunnskap valgt å da fortsette med en politikk som systematisk rammer arbeiderklassens barn, og som har klare uttrykk, og det handler ikke om intensjonene til polititjenestefolk, det skjønner jeg også, men som ender opp i en form for systematisk, altså en strukturell rasisme da. Ikke sant? Fordi at jeg tror at, og det er mine opplevelser når jeg har snakket med minoritetsungdom fra Oslo og Øst også, at de opplever nok at de blir, og det er nok riktig, at de blir behandlet annerledes av politiet enn andre i samfunnet da. At de blir oftere stoppet, og det kan være årsaker til hvorfor de blir det, men at de blir oftere stoppet, og at det fører til at de føler at de blir systematisk diskriminert, og jeg tror at de har rett. Jeg tror at de har rett, og jeg tror at rusreformen kunne vært med på å endre noe av det, og så kunne gjort at vi kunne hatt en, hatt en bedre relasjon da, mellom de gruppene og politiet. Så at, nå fikk jeg sagt det, hva jeg tenker om Arbeiderpartiet sitt vedtak, en gang til. Ja. Og jeg lovte jo at jeg skulle liksom, når det har gått 14 dager, så, fordi det ble jo mye sånn tonen i debatten. Fordi at, og jeg sa jo blant annet, jeg mente dette var et svik av historiske dimensjoner, og, ikke sant? Og jeg skrev en kronikk i Aftenposten, hvor jeg skrev at Arbeiderpartiet løfter politiet og tramper på brukerne, og jeg har jo fått kritikk for at det var kanskje litt sånn harde ord da, og jeg mener jo alt det jeg sa, det er jo ikke noe sånn iboende at de er svikere eller sånt, men jeg hadde forventet noe mer, og vi hadde forventet noe mer, og vi ble også gitt ganske klare signaler fra sentrale folk i Arbeiderpartiet om at de kom til å gå i en annen retning enn det de rent faktisk gjorde. Så det opplevde vi som et svik, og så er jeg sånn at vi ønsker jo å jobbe med Arbeiderpartiet. Sant? Og det er det jeg vil at vi skal samarbeide om. Da. Det er jo nettopp, ok, vi må få med oss politiet, og så må vi få med oss Arbeiderpartiet. Ja. For vi trenger den reformen her, og den reformen må ha brei støtte, og jeg mener at den er bra nok til at vi skal få til det, og jeg ønsker at vi skal klare å få, at det blir et flertall på Arbeiderpartiet sitt landsmøte i 2023 for det. Ja. Hva tror du er veien fremover, både når det gjelder politiet og kanskje først og fremst politiet? Nei, altså jeg tror først og fremst det der med Riksadvokaten nå må synke litt inn. Ikke sant, for det er jo, ja, det tar tid. Det tar litt tid å liksom få innarbeidet det som den nye ryggmarksrefleksen, liksom, at du ikke bare kan hoppe inn i bilen og ransake eller dra hjem til folk og ransake, men du må, nei takk, du må, ja, at ting må gjøres mye mer etterrettelig kanskje da, og i henhold til nye retningslinjer da. Og så er det, men det som er på en måte min, for du pratet litt på det i sted, tror jeg, at min store kjepphest for det her er at vi får det til i debatten til å høres så forbanna fint ut med denne verktøykassa, og vi skal hjelpe ungdom, og vi skal liksom, det høres så omsorgsfullt ut nærmest når man prater om det, og så ser man på det at hvis du ser på de faktiske handlingene politiet gjør, da, så er det håndjern, det er glattcelle, det er å lyse med lommelykt under pungen for å se om du har gjemt noe der, ikke sant? Og det vet jo dere, men, ja, ja. Men poenget er at det tror jeg ikke vanlige folk nødvendigvis vet. Jeg tror de tenker at, ja, men hasj, det er ikke bra. Ja, nei, ok, men ja, ok, og så, men er det bra at man sette folk på glattcelle for det? Er det bra at man ransaker rommene deres? Er det greit? Er det bra at man ser på mobiltelefonen deres i tilfelle man kan liksom påtreffe en eller annen stor celler? For det er det som også har vært begrunnelsen, ikke sant? At man tar en bruker,
tar telefonen, finner han som solgte, tar man han, tar telefonen hans, finner man den som solgte det han, og så plutselig så er man liksom på Pablo Escobar. På Pablo Escobar, ikke sant? Ja. Mm. Og så vet, jeg kan jo forstått ikke så mye om det her, men jeg vil jo tro da, at den operasjonelle sikkerheten øker jo høyere du kommer i hierarkiet. Mm. Slik at du har ikke lagret han der som har flere hundre kilo, som liksom hasjdealer to, med ekte telefonnummer og adresse, liksom. Mm. Mm. Så for å ta de store, så kreves det ganske mye etterforsking, og det er det egne fagmiljøer som jobber med, og som er flinke til. Mm. Og det å ta brukere på gatenivå, og liksom, det er klart, du treffer jo noen ganger, selvfølgelig. Mm. Mm. Du treffer jo noen ganger. Mm. Men er det verdt det? Og jeg tenker da spesielt sånn som den... Oi, hvor mye tror du man treffer de noen gangene da? Har det litt på en måte redusert for eksempel... Tilgang. Innførselen av rusmidler, eller tilgang til rusmidler, tror du? Altså jeg, for å ta et litt nært eksempel da, nå som korona traff Norge, så ble det meldt om hasjtørke flere steder. Mm. Og da husker jeg, nå håper jeg ikke jeg siterer feil, men jeg mener at det var en artikkel i Bergens Tidende, hvor var det NNPF som gikk ut og sa at det var liksom bra. At, det stemmer. Ja, at det var bra at liksom færre prøvde hasj da. Mm. Og så har jeg skjønt det, nå må du også rette meg hvis jeg sier feil, men at flere brukerorganisasjoner meldte at det var liksom, ja, men folk ble desperate, og folk begynte å bruke farligere ting og dårligere ting, ikke sant? Mm. Og da er jo spørsmålet, er det, hvis det som skulle til var å stenge grensa, liksom, det klarte å redusere tilgangen til hasj. Hvor lenge? Hvor lenge, ikke sant? Postforsendelser og andre typer form for smugling har jo bare økt noe helt hinsides, ikke sant? Ja. Og hjemmedyrking har jo sikkert økt noe voldsomt uten at jeg har noe tall på det. Ja. Men, så det blir en sånn... Ja, hvis det skulle så ekstreme tiltak til da, å stenge ned et helt land, liksom, da fikk man redusert for en kort periode. Mm. Så hvis vi liksom blei Nord-Korea da, sant, basically, nå blei vi Nord-Korea, og så fikk vi redusert tilgjengeligheten på ett rusmiddel, kanskje med noen prosent i en liten periode da. Ja, ja. Jeg tenker det ikke er bra da. Nei, jeg tenker det er mye som er, mye som er mye. Det er mange ting å sette fingeren på der da. Det er veldig og der synes jeg er litt sånn, nå kommer det, ikke sant, nå klarer jeg ikke å ligge unna, men det var jo Jan-Erik Bresil, lederen for Norsk Narkotikapolitiforening, mener jeg, altså, håper jeg ikke tar feil, men i hvert fall. Men det her er, og dette går kanskje litt inn i det vi på en måte har snakket om da, hva som har vært, sant, ideologien og propaganda og sånt, men og at målet hellige midlet da, sant? Og, for dette er totalitære tendenser. Sant? Dette er veldig totalitære tendenser hvis du mener at det er bra at du har sett noe redusert etterspørsel. Koste hva det koste vil, om folk blir mer desperate og blir mer vold eller hva som helst. Du har sett noe redusert etterspørsel, og så kanskje, eller tilgjengelighet da, og kanskje da det har virket inn på noen grupper. Mm. Og da har du på en måte stengt hele landet da, stengt grensa og sånne ting. Det er totalitære tendenser, og jeg har jo syntes det har vært, det er liksom det kanskje, som jeg synes har vært veldig skummelt da, men jeg husker ikke at jeg synes det var så skummelt når det skjedde, og det har gjort at jeg har blitt mer sånn kritisk egentlig til meg selv. Jeg ønsker i hvert fall å være det da, med hvordan jeg tenker over ting du tar for gitt, men jeg husker jo faktisk at det var vel Terry Krebs og han Paul Ørjan Johansen, fra den organisasjonen som den heter vel Emma Sofia, som hadde vært på marihuana-marsjen eller noe sånt her oppe på Jungstorget, og hvor hun, Terry Krebs, som for øvrig også tror jeg har en doktorgrad, men som hadde da bestemt seg for at hun skulle joike eller noe sånt, og jeg har sett en video om den joikingen, den er ikke helt liksom, sorry, men den er ikke helt up to date, men hun har bestemt seg for å joike da, ikke sant? Mm. Og det er fullt lovlig å joike, og det er fullt lovlig å joike dårlig. Absolutt. Altså, nå håper jeg ikke, jeg tror det, om det var en joik, jeg vet ikke, men jeg, i hvert fall det jeg har hørt da. Mm. Og så, er det fullt lovlig å gå på en demonstrasjon, sant? Mm. Men da hadde, det var jo politiet som hadde pågrepet henne, og jeg mener også at det var Jan-Erik Bresil, for det sto jo også i den, en Rett 24-artikkel som var publisert nå for ikke så alt for lenge egentlig, hvor den saken sto omtalt spesifikt da. Ja, så jeg sitter ikke og finner på ting her. Og hvor da hun var, det var mistanke om at hun hadde brukt ulovlige rusmidler. Og hun ble da tatt med på politistasjonen og adskilt fra barnet sitt, som da ble vel sendt til barnevernsvakta eller et eller annet sånt nå. Ja. Og da avhørt,
ransaka, glattcelle, tatt to rustester, begge to negative, og de hadde fått en husransaking på toppen av det, hvor de fant faktisk litt grann fleinsopper eller sånt, som da tilhørte mannene, så det var ikke hennes, men uansett liksom et halvt gram med en sopp du kan på en måte finne i skauen eller på en eller annen gressplen. Mm. Ikke sant? Det var på en måte det, ja. det som kom ut av det. Men dette her er jo sånn, og da også hvor hun i avhør ble da utspørt om hennes politiske synspunkt da, om hun var en del av legaliseringsbevegelsen og hennes på en måte relasjoner til legaliseringsbevegelsen. Mm. Det der er svært totalitære tendenser da, og her synes jeg på en måte at et sånt veldig godt eksempel på at man har tråkket veldig mye over en grense, og jeg har ikke noe sånn personlig imot Jan-Erik Bresil, men jeg velger å på en måte jeg også å snakke om disse tingene, fordi at det er jo tross alt en person som har søkt offentligheten, sant? Mm. Og som har en viktig stemme i den offentlige debatten, og som på en måte åpenbart her har på en måte blandet det inn i rollen som politi, som jeg tror nok også burde svekke legitimiteten til Norsk Narkotikapolitiforening ganske kraftig, og som da ført til, altså det her er en skikkelig krenkelse da. Ja. Av en person, hvis eneste da straffbare handling var eventuelt å joike litt dårlig. Ja, jeg tenker selv hvis hun hadde vært ruset. Eller joika bra. Eller joika bra, jo, men selv hvis hun hadde vært ruset, så hadde det jo vært langt over det man, en adekvat behandling da. Ja. Og jeg tenker spesielt på det med, nå vet ikke jeg hvor gamle de barna var, men det å bli fratatt sin omsorgsperson, og liksom overlatt i barnevernsvakta, eller hva noe enn var da. Mm. Det tenker jeg skal være ganske sterke grunner til at man gjør det. Da tenker jeg at, nå kjenner jo ikke jeg saken i detalj, ikke sant? Men jeg tenker at man kunne jo kanskje, om man så skulle pågrepet da, latt de være på samme rom, for eksempel med barnet sitt, eller funnet et egnet lekerom på en stasjon, altså et eller annet da. Mm. Jeg tenker barnas beste må jo faktisk, altså, det skal veie tungt da, ikke sant? Og så hvis det eneste de mistenkte for var bruk av narkotika, så mener jeg det der er langt over det man skulle gjort uansett. Mm. Og du studerer jo psykologi også, og skal jo bli psykolog. Ja, det er planen. Ja, det får du til, vet du. Ja. Det går helt fint, det. Og jeg vet ikke, hvorfor valgte du det? Oi, godt spørsmål. Ja. Fra det ene til det andre, liksom. Men nå tenkte jeg, liksom, i hodet mitt, så tenkte jeg på en måte, du sa noe om kontrollskader, ikke sant? Ja, stemmer. En annen tilnærming, traumer, tenkte jeg umiddelbart, når jeg på en måte tenkte på den situasjonen her, da. Så derfor så ville jeg høre hvorfor du ville bli psykolog, da. Ja. Nei, altså det handler jo kanskje mye om at som politi, så du behandler jo veldig mye symptomer da, ikke sant? Det har jo gjerne skjedd en, og for meg som er etterforsker, så har det jo gjerne skjedd noe da, noe straffbart, ikke sant, som man skal finne ut av liksom. Det er kanskje sett at det er ikke alltid ting blir så mye bedre da, av at man etterforsker og får en dom liksom. Det hjelper liksom ikke nødvendigvis på så mye da. Mm. Så synes jeg psykologi er veldig spennende fagfelt. Og det som også, som jeg ikke nevnte i stad da, men det som også var en oppvekker for meg da, var jo de der ACE-studiene, Adverse Childhood Experiences, ikke sant? Hvor man ser at ganske sterk sammenheng da, mellom traumer i barndom, vonde opplevelser og rusmisbruk og overvekt, og sigarettrøyking og alkoholdrikking i senere alder da. Så Og det stemmer jo ganske godt overens med mine erfaringer også, ikke sant, som politi. At du sitter liksom hjemme hos en som er alkoholiker og sitter der alene, liksom, og så får du høre livshistorien hans, og det er jo til å grine, ikke sant? Mm. Og det også er jo en sånn, hvis du tenker, og her tenker jeg ganske mange politifolk kan kjenne seg en, for det er jo ikke så, altså det er jo noen politifolk blir jo alkoholikere, ikke sant? Man som politi opplever ganske mye fælt da. Mm. Ser mye fælt og er borte mye rart da. Og jeg tror at de aller, altså politifolk hadde jo selvfølgelig ikke, altså man hadde jo hatt ganske mye empati med en kollega som fikk et rusproblem. Og så er spørsmålet mitt da, ikke sant, hvis man valgte da å ruse seg på noe annet enn alkohol, ikke sant, skulle man da ikke vist, altså hadde man da liksom latt det, ja greit, du røyker hasj, vi ser borte fra det fordi du er tidligere politi eller politi. Mens når det er alkohol, så er det helt åpenbart at vi gjør det. Mm. Det er liksom greit. Mm. Og det leste jeg også i en kronikk nå fra noen overlevende fra Utøya, ikke sant? Mm. Som gikk imot
Arbeiderpartiet sitt vedtak, og som liksom, er det meg dere ønsker å straffe, liksom? Som har opplevd det her, og som det medfører, da. Og som bruker cannabis medisinsk, opplevde i hvert fall for å få sove, ja, kanskje, slippe drømmer. Ja, ikke sant? Og, så det er så... Og når du setter det på den måten, så er jo folk flest enige at, ja, det er jo ikke bra. Det er jo ganske inhumant. Så kanskje ikke de heller bør straffes, da. Ikke sant? Og da sitter vi igjen med, hvem er det du egentlig ønsker å straffe, da? Hvorfor? De som er psykisk friske, som ikke har et rusproblem, og som gjør det her for moro skyld. Og som aldri blir tatt av politiet. Ikke sant? Ja. Den eliten som på en måte klarer, og de gjør det helt på en måte på en innenfor måte, da. De blir ikke tatt, de går ikke på gata og raver rundt, eller, ikke sant? Så det er en sånn, i hodet mitt, ganske sånn logisk brist, da. Vi sier, og så skal vi liksom heller ikke straffe de som ringer og ber om hjelp, eller de som anmelder ting. Jeg har hørt flere si noe, da. Ja, og så har jeg også hørt flere politifolk som sier ut i media og sånn at liksom, hvis dere tar kontakt med oss, det kan dere gjøre trygt, da. Da skal du ikke bli straffet. Og det er en sannhet med modifikasjoner, ikke sant? Fordi hvis du er veldig lydig, da, til det politiet sier, så kan det godt være at du ikke blir straffet. Men hvis de finner litt for mye hasj, da, eller hvis du innrømmer litt for mye plutselig, så kan det fort være at du blir straffet. Ikke sant? Og hvis det gir mening å, ikke straffe en som selv ringer, eller moren ringer, eller et eller annet, da, så gir det mening å ta den samme fyren og bøtelegge den hvis den blir tatt av politiet. Ja. Tilfeldigvis, da. Ja. Så det er en haug med logiske brister der. Ja. Men ja, du spurte om det med psykologi, ja. Eller psykolog. Ja. Ja, nei, det henger jo mye sammen med det her, med traumer og... Adverse childhood experiences. Ja, vanskelige, hva er det man kaller det? Ikke nødvendigvis omsorgssvikt, men i alle fall... Neglekt. Ja, neglekt, altså adverse childhood experiences, det betyr vel egentlig bare liksom... Det er vel type voldsomme eller avvikende liksom, erfaringer i barndommen. Ja. Jeg har også lest noen studier, det begynner å bli noen år siden, men jeg husker, for jeg møtte på en som heter Gilberto Guerra, som er jo lege, og han var leder, jeg vet ikke om han er det nå, men for forebyggende enhet i FN, ikke sant? Og var alltid på narkotikakommisjon og sånn, og han publiserte noen studier og sånt, og... Jeg synes han var liksom kul, for han bridget jo litt det der sosialfaglige perspektivet som jeg, sant, er jo opptatt av, og mer sånn neurobiologisk forskning, da, sant, og viste jo en sånn sammenheng mellom da det du kaller adverse childhood experiences, altså den type vanskelige opplevelser i barndommen som omsorgssvikt, mobbing og så videre, og psykiske lidelser, ikke sant, også sånn altså hormonnivåer i hjernen, da, adrenokortikotropt hormon og kortisolnivåene i hjernen, som var for høye hos disse personene, og også en type korrelasjon mellom det og heroinavhengighet, ikke sant, bruk av sigaretter, ekstremt mye bruk av sigaretter, og andre ting, da. Ja. Så dette er jo de gangene når rusbruken blir et alvorlig problem, ikke sant? Så fremstår det for meg som ganske sånn åpenbart at i de fleste tilfeller så er ikke det tilfeldig, da. At det er grunner til det, og de grunnene er jo, ikke sant, traumer, altså ting, særlig ting som folk har opplevd i barndommen, og det trenger jo ikke være sånn at du må ha blitt seksuelt utnyttet eller noe sånt. Nei, men det kan være helt andre liksom, ting som for et barn oppleves veldig dramatisk, da, og som på en måte setter seg i psyken. Da. Og jeg er også bekymret for ungdom, sant? Men jeg synes på en måte det er de ungdommene der vi skal være bekymret for. Ja, de som, ja. Det er de vi skal være bekymret for, de som er i faresonen, ja. Og de er jo sårbare, de er traumatiserte, ikke sant? De har ikke masse ressurser rundt seg som de bare kan bruke og vet hvordan de skal bruke det, og så skal vi på en måte møte de med straff, eller trussel om straff, da. Ja. Og hvis vi kan gå litt inn i det, da. Ja, gjerne. Hvis det er ok for deg, vi har brukt lang tid, men det går fint. Det går veldig fint for meg, i hvert fall. Ja. Det flyter godt. Disse ruskontraktene, da. Ja. For det er jo en ting som man har, og den diskusjonen opplever jeg ikke helt over. Nei, sant? Nei. Fordi at jeg tror de fleste nå, ja, kanskje straff, det er ikke noe, til og med Trygve Slagsvold Vedum sier at straff er ikke noe poeng i seg selv og sånn, ikke sant? Ja, ja. Men det er den muligheten til å kunne gi sanksjoner, og bruke det muligheten til å kunne gi sanksjoner, altså trussel om å plage noen, da. Og gi dem et rulleblad og, ikke sant, bøter og sånne ting, og hvis ikke du kan betjene de i fengsel, så kan man da inngå sånne
frivillige ruskontrakter. Ja. Jeg går ut fra at du kanskje har gjort deg noen tanker om de? Ja, absolutt. Og hva innebærer en sånn ruskontrakt? Ja, så nå spør du nesten feil person, vet du, fordi jeg har jo nesten ikke noe særlig erfaring med det fra egen jobb, ikke sant? Men jeg har jo fått med meg litt da, så det er jo basically at hvis du blir tatt for, og da gjerne ungdom da, under 18 år, gjerne ungdom, men også noen tilfeller i over 18 år har jeg skjønt da, noen steder praktiserer man det. At man blir tatt for å bruke et illegalt rusmiddel, og så at man da får tilbud om en påtaleunnlatelse med vilkår, hvor man da kan urinere og avlegge prøver i standarden er vel 6 måneder, hvis jeg ikke tar feil. Og at man da, hvis man klarer å overholde det her, liksom, så får man ikke noe straff da. Da er det en påtaleunnlatelse, liksom. Og så vet jeg at det praktiseres enormt forskjellig. Så noen steder så er det jo liksom at du pisser, og så får en kort 5 minutter prat, liksom. Og så andre steder så vet jeg at det er helsesøstre som har en samtale, liksom. Hvor det er en kanskje litt større plan, eller ja. Det praktiseres nok veldig forskjellig. Så vidt meg bekjent, så er det vel ingen evidens for at det virker. Jeg leste jo Tiur i Ringsaker kommune. Det er jo den ruskontraktordningen som fremheves som det beste, liksom. Det beste, ja. Ja. Hadde ikke du akkurat på deg genser? Åh, det var teit. Du må ha sånn der Rio på den bloopers sesongavslutning. Ja, nei, vi sa med alt, jeg driter. Alt har med. Ja. Hva er den du er? Ja, jeg prøver så godt jeg kan. Nei, men det... Jeg satt jo dette rusreformutvalget. Det er ikke for å skryte av det, men det er en sånn naturlig innfallsvinkel til... At der satt også Henriette Sinding-Aasen, som er professor ved juridisk fakultet i Universitetet i Bergen. Og hun sa noe veldig, veldig godt i et av møtene. Jeg går ut ifra at det er greit at jeg sier det, liksom, men det var at man må slutte å kalle dette for kontrakter. Fordi det er ikke sånn du inngår en kontrakt. Det er jo ikke sånn du inngår en husleiekontrakt, for eksempel. Eller en eller annen form for leiekontrakt, eller en kontrakt om et kjøp, eller en virksomhetsoverdragelse eller noe sånt noe, er gjerne ikke under en trussel om straff, da. Sånn at det her er tvang. Sånn at dette er tvang, og tvang, så jeg er jo sosialarbeider også, da. Og jeg mener jo at i noen tilfeller, noen få tilfeller, vanligvis innenfor helse, så skal jo helsehjelp skal som hovedregel være frivillig. Men i noen få tilfeller så må man bruke tvang. Ja. Men da skal man jo gjøre det fordi at man mener at personen det er så stort behov for tvang, da, fordi at personen er så, til så stor fare for seg selv da, at det rettferdiggjør bruk av tvang. Og det er ganske sånn strenge krav egentlig, litt mindre strenge krav til barn og unge selvfølgelig, enn det er for voksne da. Og så må det jo gjøres en faglig vurdering og fattes et vedtak. Ja. Sant? Ja. Som den personen kan prøve, sant? Kan klage på det. Min opplevelse er nok at disse ruskontraktene er jo noe man da har litt sånn som det vi har pratet om, at målet helliger midlet, ikke sant? Man bruker andre tvangsmidler enn det man egentlig har lov til, og så videre. Og her innfører man jo en form for, og du vil vel si at det er ganske omfattende tvang også, fordi du sa 6 måneder? Ja, ikke ta det for god fisk, men jeg mener at det er en sånn standard lengde på det. Ja, jeg har skjønt at de varer ganske lenge i alle fall. Ja. Og så er det litt varierende med at du møter opp til faste tidspunkter, eller om du må møte opp da, på kort varsel. Ja. Så det tror jeg varierer litt også. Ja. Så det er jo veldig omfattende, virkelig. Ja. Og da er det jo, Så det er et omfattende tvangsmiddel, eller en omfattende tvangsbehandling, som du også sier at det ikke finnes noe evidens for effekten av. Og det er jo også et problem når du skal bruke tvang, så må du kunne ha noe kunnskap om hvordan det virker. Liksom. Helserektoratet har jo definert dette som ikke kunnskapsbasert, kunnskapsbasert metode. Og jeg tror det var vel akkurat det vi nettopp snakket litt om, var jo denne TIUR-modellen, hvor
det var kanskje det som hadde de beste resultatene. Det var mange virksomheter involvert, helsesøstre og, eller helsesykepleiere, unnskyld, helsesykepleiere, ikke helsesøstre, skole og politi og eventuelt også kanskje NAV. Og også at det var en sånn flyt av informasjon mellom disse, sånn at en del av ungdommene opplevde jo også at det var, altså var veldig vanskelig, fordi at de kunne ikke gå et sted uten at noen andre fikk vite om hva de hadde sagt der. Så problemer når det kommer til liksom personvern, taushetsplikt, sånne ting. Og så var det vel 55 deltakere, jeg husker ikke jeg alle tallene, men i alle fall de ungdommene som da har blitt undersøkt, var 19 personer. Ja, stemmer. Sånn at det er en, du kan ikke, det her er ikke evidens. Nei. Dette her er ikke liksom et bevis på at ruskontrakter per se virker, når ingen ruskontrakter pleier å være så massive, ikke sant, som det som ble gjort i den 10-ur-modellen. Og dessuten er det så lite utvalg som har på en måte svart, og da har du masse sånne, ikke sant, bias på grunn av eksklusjonsmekanismer, alle de tingene der som, som kommer inn. Og så blir det presentert som at derfor må vi beholde liksom en strafferettslig regulering av bruk, besittelse, ikke sant, oppbevaring av ulovlige rusmidler, fordi at disse ruskontraktene er viktige, og de har en god effekt da. Ja. Tror du, som du har jo skrevet en bachelorgrad, og, så, stemmer det. Og vi skal ikke snakke så mye om bachelorgraden min, men du har skrevet om kontrollskader, ja, sant, og du har skrevet om Portugal-modellen. Jeg har jo tenkt at altså, sånn, den type for, altså, det finnes kontrollskader ved tvangsbehandling, og jeg kan se for meg at en sånn type lemfeldig form for tvangsbehandling med folk som kanskje ikke har behov for det, og, ikke sant, og så videre, kan gi en del kontrollskader, og kanskje særlig hvis man ser for seg at, sånn som jeg tror det er også, at personer som da faktisk har en etablert rusavhengighet, som ofte er jo symptomer på det, er jo gjerne tilbakefall, gjentatte tilbakefall, ikke sant? I en tilfriskningsfase også. Ja. Og så skal det kunne på en måte føre til straff da. Ja. Ja. Ikke, har du gjort deg noen tanker om det? Ja, altså det er jo, ja, det er jo nettopp som du sier da, at en rusavhengighet er jo, er ikke den definert av gjentatt bruk. Jo, blant selv av Tor Aksel Busch. Ja, ikke sant? Ja, ja. Så det er jo, hvis man da faktisk har en rusavhengighet, så vil man jo da ha store vanskeligheter med å fullføre en ruskontrakt. Det er jo nummer én. Så er det jo klart, det er jo, altså det er jo mange som benytter seg av illegale rusmidler som ikke har en rusavhengighet, åpenbart. Så det er klart, det vil jo kunne være et insentiv til å holde seg rusfri. Det vil jo. Det kan jo ikke utelukkes at det har en positiv effekt. Holde seg rusfri fra de ulovlige rusmidlene. Fra de ulovlige, vil du merke. Eller de som kan spores i urinen. Det er helt riktig, ja. og det er jo neste poeng, ikke sant? Ja. At man, hvis du går på Freak-forum eller andre nettsteder, altså, det er jo ganske hyppig diskutert hvordan man lurer en urinprøve, hvilke rusmidler som kan brukes som ikke oppdages. Syntetiske cannabinoider er kanskje ikke så populært nå lenger. Jeg vet ikke, men ja. Hvert kanskje fall, hvis du har på ruskontrakt? Kanskje hvis du har på ruskontrakt, ikke sant? For det spores vel, så vidt meg bekjent, ikke. Som også er mye farligere da, enn ordinær cannabis, ikke sant? Så det er en rekke mekanismer som på en måte, jeg tror, jeg er i hvert fall den oppfatningen at man ikke burde ha ruskontrakter i sin nåværende form i hvert fall. En slags frivillig ruskontrakt i noen tilfeller, kanskje, jeg vet ikke. Jeg kan ikke nok om det. Og så er det klart, det med også, og så tror jeg ikke man skal undervurdere den stemplingen det faktisk er også, å måtte møte opp på en politistasjon i 6 måneder, og konstant prate om at du liksom, har du holdt deg rusfri, har du røyka, har du blitt fristet, disse tingene her. Den tror jeg også kan være ganske sterk, altså. Og spesielt da, hvis du møtes av folk som ikke nødvendigvis er, ja, terapeutisk anlagt, hvis vi bruker det ordet, og det er jo ikke alle som er det, og jeg synes det er alt for mye å forvente at politiet skal være det, ikke sant? Det er jo, vi er jo politi, og vi skal være hyggelige og snille når anledningen byr seg, men vi skal jo ikke være terapeuter,
Nei. Og vi skal jo ikke være miljøarbeidere. Nei. Så det er helt, jeg mener at det er helt feil da, at politiet skal sitte og prate med ungdom om rus. Ja. Egentlig. Ja. Ja. For dette er helsespørsmål. Ja. Så det er jo helsespørsmål, og det er jo det, ja, helt åpenbart. Det har du vært egentlig ganske lenge også, så det er jo, ja, det er jo pussy at man skal ha et sånt helse... helsepoliti da. Ja. Men når du snakker om kontrollskader da, hva er det du mener med det? Det er ikke sikkert at alle som hører på, jeg heller egentlig skjønner det helt, ja, mer med kontrollskader. I den sammenhengen som var bacheloroppgaven min da, så var det vel i henhold til forbudspolitikken i sin helhet da. Mm. At liksom alle de negative, utilsiktede konsekvensene av forbudet. Mm. Det kan jo for eksempel være at ja, at styrkegraden på cannabis har jo økt ganske drastisk over en del ti år, ikke sant? Mm. At man har ikke hatt kontroll på det, da. Mm. At det er et uregulert marked, da. Ja, at det er et uregulert marked, for eksempel, at det medfører risiko, da. Mm. Eller at folk som tror de kjøper MDMA får PMA, ja, i hvert fall det som er vesentlig farligere, og som kicker inn mye senere, som gjør at folk tar mer, og så potensielt dør, da. Mm. Som har vært en del dødsfall av i Norge. Mm. Eller at ungdom kjøper syntetisk cannabis fordi de skal lure en urinkontrakt. Da. Mm. Så det er en rekke sånne kontrollskader som jeg mener ikke nødvendigvis tas med i regnskapet. Mm. Man tenker liksom bare at det er sånn det er. Mm. Narkotika er forbudt, liksom. Mm. Så vi får ikke gjort noe med det. Mm. Det eneste vi kan si til folk er at ikke bruk. Mm. Og jeg mener jo at vi bør forebygge skader som følge av rus, og ikke rusbruk i seg selv. Mm. Selv om de vil jo være en korrelasjon der, men at vi må se litt forbi bare det at hvor mange som røyker, eller hvor mange som bruker ditt og datt, og heller se på det mer i en skadereduksjonsgreie. Ja. Ja, det har nesten vært umulig på en måte å prate om også. Den innfallsvinkelen til folkehelseperspektiv. Men det er jo helt naturlig. Man tenker jo sånn med alkohol, altså selvfølgelig, ja, man ønsker jo å regulere, men der har man jo et regulert marked, man ønsker jo å regulere tilgjengelighet, ikke sant, man vil kunne ha kampanjer for å påvirke etterspørsel, ikke sant, det er mange ting man vil gjøre, pris, det er skattlegging, det er mange sånne, sånne ting da. Men det er jo da kan man snakke spesielt om denne, ikke sant, helgefylla, ikke sant, hvor mye skal du gå på vorspiel før du går ut på byen, eller skal du ikke, ikke sant. Mm. Det er mange sånne ting da, mens i den der narkotikadebatten så har det jo blitt veldig sånn, ikke gjør det, dette er fy, på samme måte som evangeliske kristne borti USA for eksempel, eller andre konservative da, har en tilnærming til ungdomsgraviditet, ikke sant, med å bare... Ikke ha sex. Just say no, ja, egentlig. Kan ikke dele ut kondomer der. Ja. Det sant. Vil være oppfordret til sex, ikke sant? Nemlig, ja. På samme måte som å dele ut sprøyter. Mm. Det har jo vært argumentert kraftig mot... Ja, ja. Mot alt det her. Ja, ja, ja. Ikke sant? Det oppfordrer til rusbruk. Det er alt for lett da. Ja, ja, ja. Alt for lett å være rusmisbruker. Ja. Det skal svi litt. Ja, skal det, det, har, det. Det skal jo være vanskelig. Ja, ja. Og det har jo vært en villet greie. Jeg husker, det var veldig sånn sitat fra en, det er en stund siden det tror jeg, men fra en NPF da, på at i forhold til heroinassistert behandling, eller LAR, husker ikke helt, men et eller annet at verdighet kan ikke gis på resept. Liksom det må liksom fortjenes eller jobbes for, eller et eller annet sånt da. Og det føler jeg er så, ja, litt sånn symptomatisk på hvordan debatten er da. Mm. At det skal liksom ikke, ja, du skal ikke ha det for lett her. Mm. Skal ikke komme her og ruse deg illegalt uten å få noen negative konsekvenser. Mm. Så jeg mener jo at mye av de kontrollskadene her har jo vært villet også, på et vis. Ja. At det skal, altså på et vis så skal det være farlig å bruke narkotika. Mm. Man skal ikke gjøre det for risikofritt, for det, da vil flere gjøre det. Mm. Og det. Men formålet har jo kanskje ikke vært... man har i hvert fall ikke villet ha den politikken hvor målet er bare å plage folk, men det er et virkemiddel, ikke sant? Ja, for å oppnå dette, hva er det man kalte det, narkotikafrie samfunnet? Ja, så mer en kontrollskade, en utilsiktet negativ konsekvens som følge av det vi driver med. Eller tilsikt, man har i hvert fall vært klar over det, ikke sant? Ja. Men man har på en måte forsvart det liksom innenfor en type diskurs som åpenbart, opplever jeg i hvert fall, står for fall. Da. Ja. Jeg tror det er vanskelig å rettferdiggjøre det synet i dag. Da. Mm. Og nå er det jo sånn, man har jo sett
altså de siste 20 årene, da man har sett i Portugal. Jeg har forstått at du har også vært opptatt av, Portugal-modellen. Nå er jo den modellen etter hvert ganske gammel, da. Men jeg mener jo at forslaget som kom fra rusreformutvalget ligner ganske mye på Portugal-modellen, selv om den er klart mye mer, mener jeg, liberal da, enn Portugal-modellen, i alle fall i utformingen av, lovverket da. Har du lyst til å prøve deg på å kort forklare hva Portugal-modellen er for deg? Det er ikke alle som... det er litt, litt prestasjonspress da, når jeg sitter med selveste, som liksom har sittet i rusreformutvalget og alt, men jeg kan jo prøve. Ja, jeg kan diskutere det litt da. Jeg ønsker, å prate om Portugal-modellen, men jeg mener at det er viktig at vi diskuterer den. Bakgrunnen var vel at det var vanvittig mange av innbyggerne i Portugal som var opiatavhengige. Var det ikke opp mot 1%, mener jeg hørt? Det var mange. Det var veldig mange. Og at man så at man måtte gjøre noe drastisk. Og så bestemte man seg vel for å avkriminalisere da. Bruk og besittelse av all type narkotika. Og slik jeg har skjønt det også, mye satsning på alt fra liksom redusere stigma, øke helse, altså behandlingskapasitet, oppsøkende tjenester, mye den, biten der da. Også sånne nemnder, eller rådgivende enheter hvor man liksom kunne, liksom lavterskel hjelp er det jeg har fått inntrykk av at det er da, mye. Og veldig fokus på det med, spesielt det med, og det henger jo så tett sammen med straff, det er det man noen kanskje glemmer da, at når du straffer noen, så er det er jo stigmatiserende i sin natur. Du kan ikke på en måte straffe og si at jeg, vil hjelpe deg, men her får du en bot, liksom. Det henger ikke helt på greip da. Så det er vel kort oppsummert, ja. Portugal-modellen? Ja, det er kort oppsummert. Det er, men det er helt, riktig. Det var en utbredt bruk av, heroin, heroinavhengighet. Det var kanskje Europas største åpne russcene, Castelvento også. Det var også det, og det kanskje det som har vært liksom, kanskje litt hvorfor vi har slitt litt med akkurat reformen i Norge da, fordi at, det var problemer der også, jævla sosialdemokrater, men det var altså, i hvert fall guvernøren tror jeg på, er det Madeira det heter? Ja, jeg tror det. Ja, sier Portugal. Ja. Så en eller annen øy, ikke sant? Ja. Som, på en måte trua med å ikke effektuere da. Loven, fordi de har noe sånn selvråderett og sånt da, som, stilte i en sånn veldig, veldig krise, en sosialdemokrat, ikke sant? Men det var disse, man etablerte da, så, ja, det jeg sier var at det var, de gikk på tvers av klasser da, ikke sant? Så det var, det var på en måte nettopp. Familiemedlemmer, venner, ikke sant, til personer som var i politikken, som hadde liksom kapital og, ikke sant, beslutningsmyndighet og, sånne ting, og det, hadde nok mye å si. Jeg tror når vi snakker om arbeiderklassens barn og strukturell rasisme og sånn, så er det min påstand at for en del av de som, sitter og fatter, beslutninger, jeg mener ikke Jonas Gahr Støre spesielt, men i hvert fall så, er det kanskje, det er ikke noe som de, ikke sant, de sitter og kjenner på, eller som de nødvendigvis opplever at gjelder for deres barn. Sant? Jeg tror dessverre at vi mennesker er litt sånn, at når det blir veldig nært, da er det veldig viktig for oss, og, det blir mer normalisert, ikke sant, når det er hvite ungdom, ikke sant, våre egne barn, ikke sant, sånne, sånne ting som det da. Så det tror jeg nok er en sånn vesensforskjell, og, kanskje hvorfor, for det første, det var modigere for en del politikere å gå for dette i Norge, og kanskje noe av grunnen til at det ikke gikk helt igjennom da, tror jeg. Og det er liksom uten å shame noen eller sånt, men, jeg tror dette her er helt sånne naturlige liksom, mekanismer som skjer i et samfunn da. Det vi foreslo da, fra dette rusreformutvalget, som jeg ønsker jo herved å ta litt avstand fra deler av det, og det er jo en overføring fra justis til helse. Og dette var jo det som stortingsrepresentantene stemte jo for i en sånn type innstilling til merknad til statsbudsjettet, bla bla. Men da var det Arbeiderpartiet, SV, Venstre og Høyre da, som, ba om en sånn starte overføringen av bruk og besittelse av ulovlige rusmidler, samfunnets reaksjoner fra justis til helse. Ja. Og jeg synes etter hvert at den sammenblandingen mellom justis og helse er litt, den er ikke helt uproblematisk at det skal kobles sammen. Og jeg vil jo høre dine, perspektiver som politi da, på, akkurat det. Kan hende jeg overdriver og, sånt, men jeg har liksom tenkt, litt på det. Men jeg kan kort bare sånn
sikkert ikke alle som har sittet og lest den der utrolig lange NOU-en, så jeg kan jo bare kort oppsummere hvordan, hva vi egentlig foreslo. Og modellen var jo enkel da, at man slutter å straffe. Det vil si at ikke det reguleres strafferettslig, men sivilrettslig. Og at det da, altså basically betyr det ikke rulleblad, ikke bøter som kan føre til fengsel hvis ikke du betjener det, hvis jeg har forstått det riktig. Ja. Og så en overføring fra justis til helse. Men ikke helt, sant? Som betyr at politiet har den avdekkende funksjonen. De skal avdekke bruk, besittelse, oppbevaring til eget bruk. Innenfor terskelverdier, da, mengder som vi foreslo, som var liksom 5 gram av pulverstoffene, 1 dl GHB, 1 gram MDMA, 2 kilo katt, ikke sant? Sånne ting. Og så skulle de kunne beslaglegge det, internt registrere forholdet, og så pålegges du et oppmøte hos en, det vi kalte for en rådgivende enhet for narkotikasaker i kommunen. I Portugal har de noe lignende, men ganske mye mer drakonisk da, som du var inne på, nemnder. Og jeg mener nemnd egentlig er riktig, altså det er det begrepet som nordmenn forstår best da. De kaller det frarådingskommisjoner, og jeg vet at enkelt innenfor avholdsbevegelsen har jo kalt det også avskrekkingskommisjoner da. Men det er en nemnd, ikke sant? Så vi har hatt edruskapsnemnder i Norge, vi har hatt det greiene der, det er på en måte ikke noe nytt da. I denne rådgivende enheten så skulle du da få, første delen skulle være sånn, og dette her blir jo helt sånn, for fagpersoner å sitte og holde på med. Altså, jeg vil ikke ha den jobben. Nei. Første delen er jo da den som ikke er frivillig. Så da kan du ikke kreve at personen skal si noe. Sant? Du kan ikke det, for det er utvangsbehandling. Sant? Ja. Så du skal kunne si noe til den personen. Ja. Ja. Så det er da, sånn at du skjønner for dette, hvorfor dette her kan bli sånn rart. Da. Men da er det du skal fraråde bruk, ikke sant? Fortelle om at det er ulovlig. Og kunne gi nøktern informasjon. Akkurat det med nøktern informasjon er bra, men det burde jo alle få, ikke sant? Ja. Ikke bare den personen som tilfeldigvis har blitt pågrept av politiet. Og så tilbys kartlegging med sikte på oppfølging, behandling eller hjelp. Sant? Og da kan personen samtykke til det, og da er det en helsesporet. Så det er bare en av mange veier inn i tiltaksapparatet. Da. Så det blir en sånn innslusing fra politiet inn i tiltaksapparatet. Ja. Og jeg synes nok at... Og har også diskutert dette her med, jeg skal ikke nevne navn fordi at jeg vet ikke om det er greit at jeg gjør det, ikke sant? Men i alle fall folk som har også god kompetanse da, på det området her. Men at det beste hadde nok kanskje vært bare å strøket den der første setningen i legemiddelloven, bruk besittelse, ut, ikke sant? Og så det nye tredjeleddet vi la til straffeloven, som er oppbevaring, ikke sant? Og erverv. Kjøp, altså det å ha på seg, og så innenfor nærmere bestemte terskelverdier, sånn at det er en viss mengde som ikke lenger straffes. That's it. Og bare avkriminalisert det. Ja. Og så, i stedet for da å liksom, nå skal politiet pålegge at du møter oss en rådgivende enhet for narkotikasaker i kommunen, og så skal du kunne få en informasjon der og tilbud om hjelp, mens kanskje det, for formålet er jo å komme i kontakt og dialog med personer, for å gi informasjon og tilbud om hjelp. Ja, det er åpenbart til de som har behov for informasjon og de som har behov for hjelp. Det kan vi gjøre uten at vi lager den broa. Ja. Det er sant? Vi kan drive med rusbehandling uten at politiet henviser personer til rusbehandling. Vi vet hvordan vi driver oppsøkende virksomhet mot ungdom, for eksempel. Så at vi kan gjøre masse av det. Vi kan bruke 5 milliarder da, sant? Ja. På det, og ikke hatt den der broa, så jeg er helt sikker på at vi ville fått vel så gode, om ikke bedre resultater av det da. Jeg bare synes at det er noe trøblete med den der sammenblandingen om justis og helse. Ja, det første jeg tenkte var bare at, teori da, men at det ble tatt litt sånn for å gjøre det mer spiselig, ikke sant? At det liksom... Det er fortsatt, for det har vært veldig viktig å presisere, ikke sant, at det er fortsatt forbudt. Og det er jo mange som har ment at det har vært en sånn sammenblanding med legalisering, og, ikke sant, at det er forbudt, men ingen konsekvenser, liksom da. Ja. Og det er jo konsekvenser. Politiet vil jo skulle ta stoffet, pålegges og møte opp, potensielt et administrativt gebyr. Ja. Så jeg kjenner, jeg følger deg på den, egentlig. Og jeg tenker at politiet er jo borte i mange som har rusproblemer, gjennom helt andre oppdrag, ordensforstyrrelser og alt annet da. Og jeg tenker at
Altså, det viktigste er jo kanskje at folk, hvis og når folk er motivert for å få hjelp da, at det er noe hjelp å få. Det er jo kanskje det viktigste. Og politiet kan vel også hjelpe deg med råd og anbefalinger om å ta imot hjelp. Absolutt. Det, uavhengig av om de påregler det. Ja, ja, og det gjør man jo. Jeg har jo inntrykk av at noen politifolk gjør i hvert fall det, ikke sant? Man prater med folk og sier at faen, liksom, går det bra liksom? Altså, prøver å være litt sosialarbeider da. Og det tenker jeg er fint, ikke sant? Men jeg tenker vi lykkes jo best når vi da ikke er i straffeloven. Ikke sant? Hvor vi kan snakke fritt, og jeg trenger ikke å være redd for å stille deg et spørsmål, fordi i tilfelle du erkjenner å ha brukt eller besittet eller gjort et eller annet dumt, så skal vi straffe deg, og så har jeg glemt de rettighetene dine som mistenkt, ikke sant? Det er det som blir så kunstig med at det er et i dag straffbart, på den måten det er, at så lenge jeg snakker med deg, så er det egentlig et avhør, omtrent, ikke sant? Og da, hvis du er da så dum da, med gåsetegn, at du da sier at, ja, vet du hva, jeg har problemer, jeg. Jeg gjorde sånn og sånn, eller jeg røyka så mye, eller hva som helst da, så kan du jo i verste fall risikere at politiet sender bekymringsmelding, forvaltningsbord, og du mister lappen tvert da. Ikke sant? Og så er det nok av eksempler på det. Jeg følger deg litt på den. Jeg tenker at det i all hovedsak skal være et helsespor, og så kan hele politiet ha en sånn, ja, uformell sosialarbeiderrolle når det skulle passe seg med de det passer for. For jeg synes det er også veldig rart, det er meg som sosialarbeideren i meg som prater da, ikke sant? Ja. Jeg synes det er veldig rart at vi skal sitte der og ha en sånn belæringssamtale da, og fortelle noen at noe er forbudt som alle vet at det er forbudt, ikke sant? Og dette bør du kanskje ikke gjøre og sånt, da har du lyst på hjelp. Det er en veldig sånn rar innfallsvinkel for å hjelpe noen da, at de skal tvinges til å komme til deg, de kan få et gebyr. Og det er litt viktig da. Rusreformet valget, jeg vet det. Ikke ha på seg at vi stemmer, det var regjeringen. Det var regjeringen som la på det. Og de gjorde det mest på grunn av KrF, og kanskje at de tenkte at det ville blidgjøre liksom Arbeiderpartiet og sånne ting da. Stemmer. Ja, for det var det mange som reagerte på, at det skulle være liksom straff, altså helt konsekvensfritt. Du kunne droppe og møte opp. Og da fikk jeg den i meg som sier at men hvis folk ikke er motivert for hjelp, hva får man gjort da? Ja, og du kunne ikke gi hjelp. Du kunne ikke gi hjelp uten at de samtykket til det uansett. Nei. Du kunne få et gebyr hvis ikke de kom for å høre på deg belære da. Ja. Og jeg har jobbet som ruskonsulent da. Og jeg jobber litt i barnevern nå. Jobbet i spesialisthelsetjenesten nå. Ja, jeg har rekker gjort litt av hvert forskjellig. Og som ruskonsulent da, jobber i kommunen. For det er jo kommunen som ville håndtert dette her, ikke sant? Sosionomer, sant sånn. Og hvis jeg ønsker da å komme i dialog med en person, som jeg mener at har gått av en dialog da, og den personen ikke kommer på mitt kontor, sant? Så er ikke liksom min første liksom impuls da, at hvis jeg gir den personen en bot, et gebyr, sant? En økonomisk sanksjon, da kommer han, og da har vi et godt grunnlag for en samtale og komme i dialog. Da har du jo på en måte etablert en sånn, for det er akkurat det som er med hjelp da. Det er den der at når du skal gi hjelp, så skal du jo begynne der hvor folk er. Ja. Du skal ikke på en måte heve deg over dem og gi dem en eller annen form for sanksjon hvis ikke de tar imot hjelp. Og det er det som er problemet både med disse ruskontraktene, fordi at det gjør deg selv til en skummel person, ikke sant? Trusler om straff og sånn. Og også da den modellen som var foreslått fra regjeringen, at man skal ilegge seg et sånt gebyr hvis man ikke møter opp til en samtale. Det mener jeg, og det er disse sammenblandingene da, ikke sant, hvor du får sånne justisting inn i helse, er veldig sånn, vi skal være veldig forsiktige med det, fordi at hva gjør det med helsevesenet? Ikke sant, forandrer det? Ikke sant, jeg føler at det forandrer hele helsevesenet til å bli noe annet. Sånn at det blir en eller annen form for sånn påtale-lignende, ikke sant, sak. Og der har vi kanskje et problem med det forslaget fra Arbeiderpartiet også, da. Nå er ikke jeg lege og kan ikke snakke om det, men det å gi eller ikke gi en sånn attest som vil flytte fra straff. Det er jo kjempekonflikt for legen. Ja. Han vil jo kanskje pasientens beste å skrive ut en attest da. Ja. Og så blir det feil, ikke sant? Men skriver du ikke ut attest da, så blir jo det clash da. Ja, for da har du jo egentlig dømt person til straff. Ja, ja. Det har du da.
Og da har du liksom gjort liksom fastlegekontoret da, til en eller annen sånn der kvasidomstol. Ja, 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 så ja. Det er veldig pussig. Det er, og det mener jeg, det bør virkelig ikke gå gjennom, for å si det sånn. Nei, nei, jeg håper virkelig ikke det. Jeg håper på en måte at dette er ikke noe som, som stortingsrepresentantene til Arbeiderpartiet kjemper veldig hardt for, som en viktig sak. Det, de har fått massiv motstand på det, og bør egentlig bare la det ligge. Ja, ja. Jeg tenker det, og det som jeg også har sett en kritikk av denne rusreformen på, er jo at, at det på en måte, at jeg er for opptatt av liksom lover da, ikke sant? At man skal slutte å straffe, og så er det ikke noe særlig mer. Det er så mye sånn her at liksom, ja, men hva med behandling, hva med ettervern, hva med ditt og datt da? Mm. Og så mener jeg at det ene utelukker ikke det andre. Mm. Altså, vi kan jo slutte å straffe først, og så komme frem til en ny greie at, ok, kanskje vi skal teste ut dette. Mm. Kanskje de rådgivende enhetene ikke fungerte helt optimalt på det, kanskje vi kan endre på det. Mm. Det er jo ikke fastlåst på det. Mm. Men jeg mener uansett at forutsetningen er at vi må slutte å straffe først, mm. og så se at, liksom, ok, nå kan vi begynne å, ok, hvordan skal ruskonsulentvirksomheten ditt og datt fungere da? Mm. Mm. Hvilken rolle skal politiet ha oppi det? Mm. Så jeg mener, slutt å straffe først, ta det andre senere. Ja, jeg er veldig enig, og det er jo sånn, altså Rio har jo, vi har jo en plattform, ikke sant? Med på en måte forskjellige ting vi mener politisk, og hva vi mener burde være bedre i tiltaksapparat og sånt nå. Og her er det, så det ene her utelukker jo åpenbart ikke det andre, ikke sant? Nei. Det er jo ikke sånn at vi, før vi får et skikkelig godt ettervern, som er jo liksom Rio sin, det er som vært vår kampsak i alle år da, er gode integrerte ettervern, fordi at man driver og sender folk opp på institusjoner, så er det der 9-12 måneder, og så skal du bare ferdig der, og da er det brudd i den relasjonen, og så har du en eller annen nesnødd sosionom som sitter inne på et eller annet sosialkontor med 50 klienter i mappa si, ikke sant, og kanskje sykemeldt, og ikke sant, masse problemer der da. Men så er det ikke sånn at straff er en god erstatning for det ettervernet som ikke finnes. Nei. Sånn at straff er ikke ettervern. Nei. Sånn at på en måte man kan både slutte å straffe, og man kan tilby hjelp. Det bør ikke være sånn supervanskelig. Men jeg tror det er helt riktig det du sier, at jeg tror ikke det var sånn, det er for å få det spiselighet. Jeg tror ikke det var sånn, men jeg tror at, jeg vet ikke om du er enig i det, men jeg føler at den debatten her, flytter seg veldig mye hele tiden egentlig, sant? Og jeg tror at man i 2016 da, når dette her ble foreslått først fra Bent Høie, så var det paradigme vi var inne i. Ja. Ikke sant? Det var, vi hadde hatt rusreform 2 liksom i 2004, hvor rusavhengige fikk pasientrettigheter og sånne ting, og så da blir det vanskelig etter hvert å rettferdiggjøre bruken av straff, og dette er helseproblemer, og man snakker om rusavhengige og traumer og ikke sant, alt det der. Og da kunne man gå fra straff til hjelp. Det var liksom det som på en måte gikk an da, mens nå har det liksom flyttet seg et godt stykke lenger, sånn at nå er det mer sånn, når Arbeiderpartiet sier vi kan ikke gå fra straff til ingenting, så er jeg sånn, kan vi ikke? Nei, ikke sant, ja. Jeg synes jo vi kan det. Ja, ja. Ja, det er klart. Ja. Så det er jo, ting endrer seg liksom i forståelsen da, sant? Absolutt. Og jeg lurer på, du sier jo at det er en del endringer i politiet også, at folk begynner å gradvis på en måte liksom endre seg, og Bård sa jo på den episoden jeg har, at politiet er jo en konservativ etat, og kanskje det må være det, ikke sant? Kanskje det er naturlig for den type, det er jo tross alt lov og orden, og det er liksom etterforsk og straffe og alt sånt der da. Men når tror du da at vi kan komme dit at dine meninger er mainstream da? Ting har flyttet seg ganske fort i samfunnet for øvrig. Tror du ikke at vi kan komme dit? Jo, det tror jeg absolutt. Ja. Og jeg tror, hvis vi tenker på sånn, altså i forhold til avkriminalisering, det tror jeg ikke er så betent i politiet heller. Nei. Og så blir det, ikke sant? Og det er jo det alle er jo liksom enige nå da, om at det å straffe rusavhengige, Det er ikke noe hensikt. Nei. Alle er enige i det. Ja. Men så gjør vi det fortsatt litt. Ja, ja, du kan ikke skille ut hvem som er rusavhengig. Ikke sant? Nei, det er jo en ting, og så er det jo til syvende og sist, så er det jo den enkelte polititjenestemann på gatenivå, som selv bestemmer om han ønsker å sette seg i bil utenfor en eller annen kjenning sitt hus og vente på han. Mm. Ikke sant? Og det vil jo forhåpentligvis nå da, med Riksadvokatens retningslinjer, bli mye vanskeligere å gjøre da. Ja. Ikke sant? Så... Og så hører jeg også fra unge politifolk at liksom avkriminaliserer, ja, det er sikkert bra. Ja. Jeg tenker sånn, det, ja,
Det er ikke noe vits å straffe folk, liksom. Ja. For det, ikke sant? Så jeg er ganske optimist på det, altså. Mm. Det må jeg bare si. Mm. Og så har jeg sett også flere nå, og det, ikke sant, debatten, den enorme debatten som har vært, da. Ja. Den har jo gjort at vi har, for eksempel bare vi i LEAP, har jo fått mange flere medlemmer ja. I regi av alt det her, ikke sant? Det er jeg glad for. Ikke sant? Så det er veldig bra. Og så hører jeg jo folk prate mye mer om det. Ja. Det er ikke alle som er like glad i han riksadvokaten vår, da. Nei. Det er det jo ikke. Men samtidig, det prates om, ikke sant? Mm. Det er mye mer kanskje aksept for å prate om det, da. Mm. Jeg husker jo en gang i praksisåret mitt at jeg husker ikke helt hva jeg pratet om, men da husker jeg det var noe som satt sånn der, er du for legalisering, eller? Mm. Skikkelig sånn der, ikke sant? Og da husker jeg tenkte sånn, nei. Nei, da klarte ikke det. Turte ikke å si ja, liksom. Sånn der, ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja. Så det beveger seg, mm. Absolutt. Og politiet henger nok litt etter resten av samfunnet, men igjen, store deler av politikerstaben vår er jo ikke, ja, Senterpartiet og Arbeiderpartiet har jo ikke vært de mest progressive her. Mm. Men det er viktig, da. Jeg tror også at det finnes, jeg er ganske sikker på at det også finnes folk i Senterpartiet som ønsker endringer, og jeg har kanskje vært litt rask til å avskrive Senterpartiet, men det har også vært litt av den politiske debatten, ikke sant? At man har jo en tendens til å på en måte gjøre hverandre til sånne todimensionale pappfigurer som man liksom kan angripe, ikke sant? Og sende et viktig signal til andre om at det ikke er sånn. Det er litt sånn man holder på i straffepolitikken også. Men jeg tror nok absolutt at det finnes på en måte folk i Senterpartiet som ønsker å gå i en annen retning. Altså jeg vet at det finnes. Ja, senterungdommen, hva mener de? Jeg er helt fucka, fordi at senterungdommen, de ønsker jo kanskje å gå i motsatt retning, da. De har jo, dette er jo det Senterpartiet har vedtatt, men jeg på en måte så jo at senterungdommen var veldig aktive også i sosiale medier. Mm. Og da var det jo at man skulle, husker ikke hvordan man så for seg at man skulle gjøre det. Jo, man skulle gi inntekt. Ja. Og da man skulle gi økonomiske sanksjoner bøter, da. Sånn inntektsbasert, ja. Fordi at det skulle ramme på en måte, likt. Man skulle få slutt på den ukulturen som man så i tv-serien Exit. Og jeg, nettopp, ja, det er klart, det er bra, ja. Det er bra. De jeg synes jeg var en veldig god respons til rusreformutvalgets utredning, da var sånn, ja, nå har det sittet i et ekspertutvalg her, pluss Kenneth, ikke sant, i 18 måneder og utredet, ikke sant, og foreslått en modell for hvordan man kan gjøre det, og snakket om rettsstatlige prinsipper og bla bla bla, lovverk, ja, ja. Og sånt der. Og så er de sånn her, ja, men vi har sett tv-serien Exit, og vi synes ikke noe om det der. Nå skal jeg være litt stygg her, men ringte jo han lensmann nå, da. Ja. Ringte jo han lensmann nå på debatten, husker du det? Stemmer det. Ja. I et eller annet sted, ja. Jeg husker ikke hvor det var. Ja, Olaf heter den i hvert fall, Olaf, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Og det er klart, det er jo, altså, det er jo mitt en sånn, ja, når du ser, for eksempel da, det Senterpartiet sitt forslag, ikke sant, som er på to sider, hvor det er liksom en sånn, dette er det vi foreslår. Ja. Her er lovendringen som trengs, liksom. Ja. Vi har løst narkotikaspørsmålet, liksom. Ja, ja. Og så er det jo, det er, ikke sant? Det er jo ikke gitt at de sidene dere har skrevet og ekspertutvalget, det er jo ikke gitt at det er riktig og bra. Nei. Det er jo ikke gitt i sin natur at det er bra. Men når motparten kommer med slike, jeg vil kalle det simple argumenter, da. Mm. Og Jonas Gahr Støre står for eksempel og sier, ja, vi kan for eksempel fastlegen kan skrive ut noe. Mm. Det virker så lempfeldig. Mm. Og dermed så mener jeg at man ikke kan ta det helt seriøst, da. Mm. Og at det ikke er så gode forslag. Kom med noe evidens, liksom. Kom med noen gode argumenter som er tufta på et eller annet, da. Mm. Mm. Og det er det som er så, ja, ganske frustrerende også, da. Mm. Også når jeg diskuterer med kollegaer i politiet, ikke sant, at det er på en måte ikke noe, det er ikke noe nytt, de har ikke lest NOU-en, de har ikke satt seg inn i det. Mm. Og så skal vi diskutere ut fra det premisset, mm. og det blir jo helt feil. Mm. Vi må i hvert fall på en måte ha en viss lik situasjonsforståelse, at vi har kanskje lest det samme, sett noe av det samme, de samme argumentene, men det blir liksom den samme synsingen man har hørt i ganske mange år, da. Ja, og fordi man forholder seg jo til, det, altså, det som vi gjorde var jo at vi mente jo at straff må solid begrunnes, ja. Fordi det er tiltenkt onde som mente oppløs med onde. Ja. Sant? Og det udokumenterte premisset har vært at straffen reduserer bruk. Ja. At, og det premisset forholder alle seg til. Yes. Så hvis man i minste hadde vært liksom ærlig nok til å si at nei, vi mener ikke at straff må solid begrunnes. Mm. Vi mener at det kan hende at det har en effekt, og det er nok. Ja. Sånn? Da synes vi at det er
helt greit å bruke samfunnets sterkeste virkemiddel mm. for å fordømme den handlingen, mm. fordi at det kan hende at det virker. Ja, sånn? Og det ville vært redelig å sagt det. Det ville vært mer redelig å sagt, og da hadde man på en måte vært i den diskusjonen at vi må diskutere, åja, altså sånne prinsipper som på en måte hele rettsstaten vår er bygd på, er ikke det liksom verdt noe? Jeg så jo også den kritikken da, av Arbeiderpartiets vedtak som kom fra Alf Petter Høgberg, som er professor i Universitetet i Oslo, jusprofessor, og Jon Christian Ellen, som er en relativt profilert forsvarsadvokat, hvor de på en måte egentlig radbrakk hele forslaget og mente at fordi at man da skal liksom avkriminalisere en gruppe mennesker i samfunnet, så forbryter man seg mot likhetsidealet, ikke sant? Som på en måte strafferetten bygger på, da, eller har bygd opp, sånn at man går egentlig en del skritt tilbake ved å innføre noe sånt nå. Og jeg synes det har vært litt betryggende at ingen av brukerorganisasjonene da, har blitt med på det. Ikke sant? Ja. At det har ikke vært sånn, ja, da vil i hvert fall de som var sånn som oss da, vil kunne ha muligheten for å slippe straff, og da blir vi med på det. Ja, men at på en måte, at jeg opplever at vi har anerkjent og forstått dette her som en rettighetskamp, da. Mm. En rettighetskamp som er universell, og som dreier seg om hvordan staten skal utøve makt mot borgerne, og det er mot alle borgerne. Ja. Og jeg tror at når man har kommet så langt, at det er det brukerorganisasjonene, ikke sant? Den kampen man kjemper, da klarer man å bygge allianser i alle mulige retninger, med politifolk som deg, ikke sant? I alle mulige retninger, ja. Så er den kampen litt allerede vunnet, da. Ikke sant? Fordi at litt, en del av det stigma er på en måte borte, man finner seg ikke i den type splitt- og hersketaktikker, og på en måte den formen for stempling, liksom, at man skal stå der med lua i hånda og be om almisser. Nei, vi mener at den 16 år gamle jenta, som ikke er rusavhengig, skal ikke være redd for å ringe politiet. Mm. Punktum. Sant? Det mener vi. Ja, rett og slett. Og det, ja, nei, men jeg er helt enig. Det er liksom, og det er også litt i forhold til den der, jeg trenger ikke gå alt for dypt inn på det, men den tonen i debatten, ikke sant? Og det er så sånn, det, fra liksom majoriteten og storsamfunnet, så blir det liksom feil uansett hva man gjør. Ikke sant? Fordi, og det ser du jo med rasisme og så videre, og, ikke sant? At man skal liksom demonstrere på en sånn helt perfekt måte som tilfredsstiller alle behov for, at man er saklig, man er høflig, man liksom. Og det er klart, mennesker som har blitt utsatt for alt det her da, kanskje har et liv med traumer, og så får en rusavhengighet, og så kommer politiet og kjører på med tvangsmidler som de kanskje ikke hadde lov til. Og så kan man liksom forvente at, ja, men ikke vær så frekk nå. Ikke bann. Liksom, vær så snill. La oss ha litt dannelse i rommet. Ikke sant? For meg da, jeg har ikke noe sånn dypt personlig erfaring med det her. Jeg klarer å holde meg ganske rolig. Ikke sant? Men for meg så vekker jo ikke det her noe sånn voldsomt med det vekker litt sånn rettferdighet og hva som er rett og galt, men det vekker jo ikke noe sånn voldsomme traumer eller opplevelser. Ikke sant? Så for meg er det lett å sitte der og være saklig og høflig. Men det er jo kanskje ikke det for alle. Og sånn er det bare. Ja, den tone i debatten er veldig, den er egentlig veldig interessant, og den kommer til å være kjip sånn i lang tid for de som har på en måte kjempet for en god tone i debatten, altså det som har vært så opptatt av det da. Jeg synes at det har vært, for det første så synes jeg at fra liksom rusreformbevegelsen sin side da, så opplever jeg at det har vært en veldig kunnskapsbasert, saklig, faglig etter hvert ganske sterk tilnærming. Fordi at man har forstått at det er den eneste måten du vinner frem på da. Så med mindre man skal ha noen sånne anekdotiske beviser på en eller annen fyr som har sagt et eller annet slemt i et kommentarfelt, men han sa, come on, liksom. Hvem er det som ikke opplever det i 2020? Tenk da, og vi har sittet under korona, der folk har bare sittet hjemme, liksom, foran PC-en, og på en måte fulgt med på Arbeiderpartiet sitt landsmøte, ikke sant? Det er klart at det kommer noen kommentarer hit og dit, men, og jeg opplevde jo også den klassekampen-saken som var da, hvor det ble liksom fremhevet det at man hadde snakket om historisk svik, og jeg opplevde at det ble liksom kategorisert litt sånn inn i høyere ekstremisme og sånne ting. Og så er jeg sånn, ok, jeg har stått liksom i avisa,
jeg har skrevet, ikke sant, at dersom dette skjer, så mener jeg at det er et svik av historiske dimensjoner, da. Mm. Ikke sant? Men nei, come on, liksom, det er jo ikke, jeg er jo ikke høyre ekstrem, ikke sant, på ingen måte, liksom. Jeg bare mente at det var et svik av historiske dimensjoner, og det mener jeg, ikke sant, det mener jeg, det mener jeg den dag i dag. Men jeg synes ikke det aller meste av den kritikken som har kommet heller, synes jeg ikke har vært uberettiget. Jeg synes at den har vært berettiget. Og jeg er klart, når jeg ser sånn litt tilbake, så sier jeg nok, ok, det kan hende at jeg var litt emosjonell, ikke sant? Absolutt. En liten stund der. Men der, ja, men der hvor grensa skal gå, er jo når det kommer, det er trusler, ikke sant? Det er hets, det er skikane og personangrep. Ja. Det er noe helt annet enn å kritisere en privilegiert person i en maktposisjon. For eksempel at jeg kritiserer liksom partilederen i Arbeiderpartiet på podcasten min, det er helt innenfor det. Ja. Ikke sant? Det er helt innenfor på samme måte som at folk også kan kritisere meg i offentligheten, fordi at jeg har søkt offentlighetens lys. Mm. Sant? Og det er noe helt annet enn et personangrep, det er noe helt annet enn hets og skikane. Da. Så at jeg opplevde det der som en form for hersketeknikk, fordi at man egentlig ønsket å stille en kritikk, fordi at den kritikken var nok ganske ødeleggende. Tror jeg en del kanskje tenkte, og det er ubehagelig å få kritikk, og da ønsker man å stoppe det da. Men jeg synes det er veldig skummelt hvis på en måte politikere da skal gå etter sivilsamfunnet, sant? Fordi de kjemper en rettighetskamp, og forsøker å stoppe den debatten da. Man bør faktisk være såpass at man sier, ok, ikke sant? Det er fint at man har den debatten her. Vi vil gjerne ha en dialog, ikke sant? Vi ønsker å prate mer om dette. Dette var så langt vi kom denne gangen, ikke sant? Fortsett å engasjere dere politisk. Ja. Så jeg tenker, nå har vi pratet jævlig lenge, så jeg tenker vel at vi begynner kanskje å runde av litt. Jeg vil kanskje at du gjerne hørt litt hva du har fått ut av å være på Rio-podden, og gjerne om du har noen tanker til hvordan er det konkret vi i Rio da, og andre som hører på, kan jobbe for å både bygge allianser til progressive stemmer i politiet, kanskje mest aller det egentlig, for å på en måte faktisk få med oss politiet på en viktig rusreform da. Ja, det var vanskelig spørsmål på tampen, men det første som slår meg er jo kanskje egentlig hvor lite politiet faktisk vet om ja, sånn som Rio var ettervern, rusbehandling. Man vet jo ganske lite om det, ikke sant? Til at vi jobber såpass mye med narkotika, ikke sant? Men vi jobber jo på en måte med det på en strafferettslig kontekst, da. Og ikke helsemessig og sosialmessig, liksom. Og så tenker jeg jo at jeg synes det er veldig gøy å være her. Og takk for at jeg får komme, liksom. Og, ja, så jeg tenker det er viktig at man, ja, fortsetter å holde debatten levende, da. Ja. Det er kanskje det viktigste. Ja. Alle er ikke enige nå, og det er ikke sikkert alle skal bli enige, men at vi kommer et mye bedre sted. Da. Sånn i forhold til å bygge bro mellom liksom, politiet, jeg vet ikke, jeg tror det vil gå litt av seg selv, etter hvert, liksom. At man, flere og flere politifolk vil begynne å prate om det her. Det vil bli ufarlig gjort litt. Politiledere, hun Grete Lien Metlid, gikk vel ut på Twitter og sa at hun støttet rusreformen. Gjentatte ganger. Ja, og bare slike ting tror jeg kan ha ganske massiv påvirkning da. Ja. At man ser at, ja, kanskje spesielt ledere, ikke sant? For jeg tror det er mange som kvier seg for at man, ja, kanskje ikke får de samme karrieremulighetene. Ja. At kollegaer ser litt sånn annerledes på deg. Ja. Tenker sitt, ikke sant? Hvem er du liksom? Ja. Hva er det du har drevet på før? Ja. Ikke sant? Litt sånn tror jeg det er. Men det tror jeg forandrer seg. Ja. Ja. Ikke sant? Ja, det er når du sier det sånn at politiet har stått fremst i denne krigen mot narkotika, som samfunnet sammen har vært enige om. Yes, og det er viktig poeng, ikke sant? Ja. Politiet har ikke funnet på det her alene. Nei. Vi fikk en rolle, vi fikk tildelt den av politikere. Ja. Og vi tok den med glede da. Ja. Vi jo. Men, jo. men, okay. Jo, men altså, det er klart når du leser hvordan uro holdt på, så det virker jo gøy å jobbe på uro. Ja, ja, hvis du ser på... Og det som gøy. Jo, men altså hvis du ser på overtidsbudsjettene deres, og hva de fikk lov til å drive på med. Ja, ja. Så jeg tror absolutt det var en spennende jobb. Ja, ja. Hvis du ser det på den måten. Ja, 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 ja. Ikke sant? Og så kan man jo mene sitt da, om hvor etisk og moralsk det der egentlig var, men at det var gøy for spenningssøkende folk, det tror jeg. Ja. Ja. Som like gjerne kunne blitt rusavhengig.
hvis jeg hadde holdt på med noe annet. Ja, det er klart. Ja. Det er klart. Ja. Men de har stått fremst i kampen, ikke sant? Og det er jo noe med at når du, de som ofte blir på en måte, altså det er noe, jeg skal ikke drive umyndigere folk, det er ikke min intensjon, men dette er liksom, de som faller kanskje sterkest og hardest for propaganda, er jo nødvendigvis de som på en måte driver mye av propagandaen selv. Mm. Sånn at hvis man har vært på en måte ansvarlig for å drive, ikke sant, kurs, informasjonsmøter, ikke sant, den type ting som man da har kalt forebygging, men som jeg mener at den type liksom diskurser og sånt inni skolevesenet, ikke sant, sånne ting, hadde det vært i hvilket som helst annet politikkområde, så hadde vi kalt det politisk propaganda da. Mm. Ikke sant? Men du er jo på en måte nødt for, ikke sant, å tro og leve det. Og det er helt naturlig. Ja, det er ikke noe gærent med, det er ikke noe gærent med de folka. Det er jo helt i tråd med kognitiv dissonans, ja, hvis du går til fag. Det blir jo støy i hodet, ja, hvis du tar plutselig skal forholde deg til at alt du har gjort de siste 20 årene, det er feil. Ja. Og det er ikke bare feil, men det er skadelig. Ja. Det å ta inn over seg det koster. Det koster mye. Ja, og det tar litt tid. Det tar tid. Det tar tid, og så krever det også at folk rundt deg, ikke sant, at folk rundt deg på en måte snakker om det, ikke sant, og at man kommuniserer dette på en åpen og god måte. Sånn jeg forstår både på deg og på Bård, så har det vært lite rom for det i politiet, ikke sant, naturlig nok, men at det er på en måte på bedringens vei da. Mm. Og da tror ikke jeg det er noen vei tilbake. Altså, for jeg tror det er veldig vanskelig logisk, etisk, moralsk i det hele tatt å forsvare at man skal på en måte fortsette med noe når kunnskap, ikke sant, rettsstatlige prinsipper, FN, Verdens helseorganisasjon, Riksadvokaten, Psykologforeningen, Fellesorganisasjon, brukere, ikke sant, så mange da, som på en måte mener dette her. Og da tror jeg det er helt riktig det du sier, at vi må holde den offentlige debatten i gang da, og holde det ved like, sånn at ikke dette blir glemt, for når noe blir glemt, da kan det ta mange år. Absolutt. Altså det vil jo være, tar jeg med meg i hvert fall utifra det du sier da, vil kanskje være noe av den viktigste jobben da, som både Rio og Leap kan gjøre, og jeg vil takke deg for å ha gjesta Rio-podden, og ønsker deg selvfølgelig også velkommen tilbake, og til å spille inn en annen episode en annen gang. Ja, men takk for det, og takk for meg. Ja.